Nå er det noen med litt mindre hode enn meg som har sittet her. Er det det? Ja. Har du så svært hod altså? Jeg måtte ha egen skreddersydd russelue, faktisk. For så svært krane. Så 60 var det øverste, men jeg måtte ha 62. Det er vanskelig å bedømme folks ansiktsstørrelse eller hodestørrelse. I hvert fall du som har så mye hår, da. Jeg skjuler det, kamuflerende. Ja. Nå har du begynt å ta opp. Ja, nå er jeg i gang. All grisepratene, det tar vi ikke med. Det er det jeg kutter deg bort, da. Ja, det er borte. Men jeg har litt griseprat, eller ikke griseprat, men hvis vi skal snakke om sex og jalousi, så er det jo litt juicy stuff der, da. Ja, ja, vi tenkte vi skal snakke også om masse annet i den serien her også. Det er litt mørkere ting også, så kanskje vi skal begynne med noe litt snasent. Det mørkeste er vi ferdige med, selvmord. Ja, den er vi ferdige med. Det må jeg si. Det har fått utrolig gode tilbakemelding på. Ja, jeg og også folk... For det første var det redaktøren i Samtiden, det tidsskriftet, hadde hørt på det på skitur, og spurte, hei, jeg ble så inspirert, jeg vil lage et temanummer om selvmord, blir med på å lage det? Yes. Ja. Og han fikk sammen masse filosofer, psykiatere, presseetiker, så nå har vi laget et temanummer om selvmord. Det var så gøy da. Så jeg tror det din mangel på berøringsangst at vi hadde det her åpnet opp litt dører, altså. Ja. Kult. Ja. Fått masse mail fra psykologer og menn som sitter alene med selvmordstanker. Det er så, og, det er så bra. Ja, ja. Det var egentlig akkurat det vi håpet på, da. Akkurat det. Ja. Så, ja. Jeg har også fått mye sånn bekjente venner. Jeg får ikke så mye tilbakemelding lenger. Det, vet ikke, det, gjestene får veldig mye mer tilbakemelding med meg. Det er litt artig, men... Ja. Men det er noen venner som... Ja, den... jeg kan ofte gjette meg frem til hva slags episode... De skal nevne, for jeg bare sånn hører på praten. Du, jeg hørte på, og så tenkte jeg sånn, nå er det sikkert damaen din som har hørt på denne episoden. Det er, okay. Det er sånn, Mari Kolby, ja. Det er næring, ja. Eller noe sånn, hun, Anette Dragland, legen, eller så er det deg, Selma. Det er de episoden som har dratt mest damer inn i podcasten. Og hvor mange prosent er det som sier at de har begynt å spise entrecô? Det må være mange. Det er mange, ja. Ja, nå ser du, prisen skyter der, nå er det jo... biffmangel over hele Norge. Du skulle lage egen label som Wolfgang Lee Entrecô samarbeide med. Får meg en kompis som foreslo det greiene der. Ja, ja. Ja, så bare sa at jeg burde starte en sånn her kjøttportal. I USA gjør jo det kjendiser. Jeg har liksom Paul Newman's oyster sauce, og, ikke sant? Har egen brand da. Ja, men produkter da, eller? Ja, produkter, ja. Ja, så det er eget biffprodukt. Ja, ja, ja. I kjøttdisken, Wolfgang Lee Entrecô. Ja, ikke sant? Ved siden av Oscar Westerlinds sjokoladebolle, så har du Wolfgang Lee's best premium entrecô. Ja. Det er noe å tenke på. Jeg testet det entrecô-greiene dine faktisk, altså. Ja, vi må ha entrecô-greier. Du stekte en entrecô, eller spiste du hver dag? Jeg spiste hver dag en uke, for jeg skulle til Marokko og surfe. Du kjørte full carnivore før Marokko? Ja. Så jeg bare følte meg så veldig sterk når jeg var der. Og, jeg vet ikke noe placebo, men placebo er også en sterk effekt. Da, så jeg vet ikke hva det var, men... Fikk du sixpack bare å spise en biff, eller? Ja, jeg vet ikke, men jeg tar sit-ups hver dag, da. Så du hadde sixpack? Hæ? Du hadde sixpack fra før? Å si det. Det ble bare enda tydeligere når biff... Det ble definert. Ja. Ja. Det var mye blikk i Marokko. Altså, du må jo få mye... Hvis kvinner, blonde kvinner får mye blikk i Nord-Afrika, så får vel du også det som høy blond mann? Det ser ikke så mye kvinner i Marokko. De er ofte under slør, og det er det som jobber på hotell og sånn. Det er fortsatt ganske... Har du vært her, eller? Nei. For eksempel en byen jeg var i, en liten sånn landsby på Atlantis-kysten, er ikke lov å ha alkohol. Nei. I byen. Sånne land har jeg egentlig ikke så veldig lyst til å besøke. Nei, jeg bare kjøper sykt med rødvin på taxfree på Gardermoen, så smugler det inn. Men det er, liksom ikke, det er ikke lov å egentlig oppbevare alkohol i den byen. Så du får dobbelt kick av å gjøre noe ekstremt ulovlig i det landet og bli litt full? Og så sitte på hotellrommet og, med sånn der tannpussglass og drikke rødvin. Hvor ganger havner du på glattceller og fengsel da? Nei, det er ikke noe, det er litt sånn sovparagraf. Etter de der jentene ble drept, var det Algeriet eller Marokko? Det var nede sør i Marokko, jeg har også vært der nede. Ja. Men det var litt inne i fjellene da. Ja, så da er det kanskje enda mer på pass med turisme. Og... Ja, jeg tror det, for de lever jo i veldig stor grad av det. Ja. Så ja, det var en forferdelig sak altså. Men biff, ja. Ja, biff. Ja, så bra. Vi burde kanskje ha en biff-episode også. Kanskje vi har en sånn bonusspor på serien her. Jeg sa til Estet, hva skal vi kalle den serien her? Vi er såpass godt forberedt at vi har ikke gitt noen navn på denne podcast-serien vi nå skal i gang med.
Nej, hvis jeg nevner litt av episodene, så kanskje vi har den om sex og jalousi. Ja. Så jeg tenkte vi kunne begynne med I dag. Mm. Imposter-syndrom. Spennende. Det noe litt annet da. Bedragersyndrome. Bedragersyndrome. Ghosting. Ja, det en sånn moderne greie. Dette her, jeg visste ikke hva ghosting var for inntil I fjor, jeg. Det veldig spennende psykologiske mekanismer bak da. Personlighetsforskjellelser. Ja. Det jo et av mine favoritttema I psykologi da. Den svær. OCD, tvangstanker. Mm. Skadelig terapi. Ja. Så vi må bare, jeg tror vi bare kommer opp med navnet underveis. Altså, jeg sa jo til deg sånn der, hvis det her noen gang blir en samtalebok som skal ligge I bokhandelen, du skal ut og fly, og så går du inn på ark der, hva faen det for noe? Ja. Så ligger boka der, hva heter den? Så det psykologi, liksom. Så tørt. Få tenke litt på det. Sosial psykologi. Kanskje spille inn først, og så komme opp med... Sex og syke. Sex og syke. Nei, vet ikke, vi får tenke litt på det. Vi får tenke litt på det, vi får... smyge oss inn I det. Vi kommer sikkert på det I et sterkt øyeblikk. Det sånne ting som, det jo noe som heter inkubasjonseffekten I kreativitetsforskning. Jeg vet ikke om du kjenner til det. Mm-mm. Mest kjente eksempel var matematikkonferanse I Paris, der verdens fremste matematikere møtes, og så skal det løse litt sånn tusen år gamle matematikkproblem som ingen har løst. Sitter der, tenker, 12 timer hver dag, løser litt sånn gamle gåter, og så... var den som bodde I Paris, en av de, så han skulle bare hjem, de andre så på hotell, så han bare hjem, satt på metroen, skulle skrive handleliste, så han liksom fjernet seg helt fra matematikkproblemet og diskusjonen og sånn, bare sier, hva kona sa jeg skulle kjøpe på butikken, sitter og skriver, mm. og så plutselig bare, Eureka. Wow, Eureka, riktig, ikke sant? Oi, så løste han et tusen år gammel matematikkproblem da. Yes. Inkubasjon, ubevisste, går å jobbe med ting når vi fjerner oss fra det, ofte på en mer kreativ måte enn når vi sitter, mm. for man blir så nærsynt og navlebeskuende når man sitter og prøver å, ja, vi må finne på noe bra, vi må finne på noe bra navn, ja. Vi må finne på et bra bandnavn, bla, bla, bla. Så stenger man fortsatt tunnelsyn, så det stenger litt for gode forslag. Mm. Og så gir man beng, og så man på en joggetur eller ligger I sengen og skal sove eller noe, og så bare, wow! Ja. Inkubasjon, underbevisstheten går å jobbe med det. Når vi fjerner oss fra det, så kanskje vi skal prøve det. Det for folk går så mye tur I naturen og sånn. Knut Amundsen for eksempel gikk tur 2 timer hver dag. Heller. Beste forfattertrikset, det tror jeg. Selv om han var tvangsinnlagt på vinneren etter krigen, så fikk han dispensasjon, så han gikk 2 timer hver dag. Ja, jeg gjorde det. Ja. Det er den beste oppskriften for alt, tror jeg. Det som kommer tilbake til naturen, går I skog, fjell, langs vannet. Jeg har sånn trestegs kreativitetsrekke, at det liksom ideer og nye tanker oppstår på tur. Ja. Og så skriver jeg kreativt og fritt og veldig skarpt og morsomt med kulepenn og papir. Ja, ja, riktig. Og så det mye mer logisk på tastaturet og datamaskinen. Jeg skal prøve å formulere smarte, kule setninger på datamaskinen, så bare blir det et eller annet stokker seg sånn, ja, du må ha, flyten på en måte. Du må ha litt samarbeid mellom, ja, så liksom, det litt sånn, det ikke helt sant, så det så, men det liksom høyere hjernealdel, komme med innfall, ideer, Mm. Og så bare få det liksom, ja, man husker på det, og så skrive ned, og så bruker man venstre hjernen da, når man setter det inn I systemet og skal skrive en artikkel om det. Mm. Da man trenger man litt mer sånn rasjonell del av hjernen da. Men man trenger også den der ubevisste, kreative, litt sånn space-delen av hjernen for å faktisk komme opp med visjoner og ideer da. Mm. Så, ja. La oss gjøre det. Hvis vi gjør det, lar det ubevisste jobbe, så tror jeg vi kommer opp med en bra... Ja, ja, vi gjør det. Det som bra inkubasjonsteorien, hva du kalte det? Inkubasjonseffekten. Effekt. Ruging, inkubasjon, incubating, rugeeffekten. Det litt sånn som, kan det sammenlignes med, når jeg glemmer spørsmål jeg har til gjester, sånt, jeg surrer for alltid, en gang I episoden så surrer jeg. Ja. Og så må jeg bare litt videre I praten, og så kommer plutselig bare spørsmål tilbake igjen. Da kommer det tilbake, ja. Når jeg tenker på noe annet da. Ja, for hvis du prøver for hardt å tenke på det, så får du sånn tip of the tongue, har det på tunga effekt. Ja. Så du prøver for hardt å tenke på det, og så kommer det ikke på det. Mm. Litt sånn som å prøve å sove, at du prøver å sove, så går det ikke. Masse paradoksale effekter I psykologien. Mm. Nå må jeg sovne, jeg skal ha noe veldig viktig I morgen, nå må jeg sovne. Sjansen for å sovne blir mindre. Prøv ikke å tenke på en isbjørn I 1 minutt. Tenk mye på det. Så gå på en fest, nå må du ikke bli sjalu. Du kommer til å bli det. Ja. Nå må du ikke banne under den min, du kommer til å gjøre mer. Da. Ja. Definitivt. Ok, seksologi. Hva egentlig seksologi? Da får jeg jo veldig...
sånn, seksologi jo noe litt annet. Jeg får en sånn seksolog-vibes, ja da. Sånn der med disse sex-ekspertene som egentlig bare clean hakke gale hele gjengen. Ja. det persongalleriet, man ser litt innen ulike felt av psykologien da. Mm. De som driver med psykoanalyse og sånn. Noen av de, jeg tenker, som figurer fra 1800-tallet fra en Ibsen-bok eller noe. De liksom klær seg, de liksom, og så bor de på Frog. De liksom karikerte. Ja. De med seksologi, de som driver med det, mennene har liksom hestehale, damene har hendafarget og rødt hår. Det litt sant. De ja. Klisjene. Ja. Jeg driver, nå tenkte jeg skulle snakke mest om sjalusi og sex, egentlig ikke så mye om seksologi. Okay. Men jeg driver også litt med det i klinisk praksis. Ja vel. For eksempel hadde jeg en fyr, nå må jeg anonymisere litt. Det håper jeg du gjør. Han 25. Okay. Han driver med veldig høyt nivå innen noe idrett, en sport. Ok, kampsport. Veldig høyt. Mm-hmm. Jeg får en del pasienter fra Olympiatoppen, jeg har hatt litt samarbeid med dem, for de vil ofte gå til privatpraktiserende psykolog. Må du passe på, jeg snevrer vi søker inn på Olympiatoppen 25 år, det ikke så mange velger mellom da. Han ikke 25. Okay. Jeg sier 25, og så er det kanskje, er det kanskje 23 eller 27. Spennende. Så jeg finter litt. Ja, eller en dobbelt finte, kanskje han 25. Men i hvert fall, og så snakker vi om noe, det årsaken til at han kommer, et typisk angstproblem, som det veldig god kognitiv terapi for. Mm. Ok, så har vi noen timer, og så går det mye bedre. Og så på slutten av timen så er han litt sånn stille, og så sier jeg, ja, er det noe mer, er det noe vi ikke har vært innom, som vi kan snakke om? Jeg er psykolog, du kan snakke om hva som helst, ikke nødvendigvis akkurat den grunnen til at du ble henvist dit heller. Ja, nei, jo, rødming, ja, jeg har litt sånn premature evakuasjon. Jeg får liksom for tidlig utløsning. Mm. Sammen veldig, veldig forelsket, sammen med damen av kjæresten min. Åja, ja. Ja, så prøver jeg ikke å tenke at jeg skal få det, men da, da blir det enda verre. Paradoksal reaksjon. Ikke sant? Ja. Og så sier jeg, jeg driver også litt med seksologi. Har du prøvd noen øvelser for deg eller sånt da? Nei, hva da? Nei, Kegel... Kegel-øvelsene er kjent inn seksologi da. Mm-hmm. Du kjente det, eller? Nei. Hæ? Nei, altså, selv så dyktig jeg er på sex, så har jeg aldri hørt meg. Ja, men du er mer intuitiv. Naturtalent, det er noe annet da. Ja, ja. Du trenger ikke det. Ja. Nei, Kegel-øvelsene kan du få google, det er en slags, jeg kan ikke begynne å gjøre det her i studiet, men stramming av muskler rundt testiklene. Ja, ok. Ja, tension, release. Akkurat som du, det var en kompis som jeg sa til meg en gang, kanskje dette er det samme, han prøvde å bæsje på seg mens han hadde sex. Altså uten å dritte på seg da. Men altså, da, altså han trøkket liksom ut gjennom toeren mens han holdt på, og det funket for han da. Det var ikke det du skulle frem til. Ja, men han bæsjer ikke på ordentlig. Nei. Ja, men det, men, han trøkker liksom som han skulle drite, sånn, sammen med muskelen. Da er han inne på det, for det er prostatamuskelen. Yes. Som også styrer sædavgang. Mm. Så du øver på det hver dag, bare et par minutter eller sånt nå. Så kan man begynne å styre når man får utløsning. En gang til. Man øver med de musklene. Mm. Folk får google da, Kegel med K. Okay. Tension release, det er det muskelen som styrer sædavgang. Så når man gjør det, så får man kontroll over de musklene som man vanligvis ikke tenker over. Mm. Det er ikke sånn at du aldri har øvd biceps, og så plutselig begynner du å øve den, så bare, oi, her er det jo. Ja. Så du får plutselig mye sterkere muskler, og kontroll over musklene der. Ja. Så gjør det at man kan styre når man får utløsning for menn. Ja. Og så kommer han tilbake. Fy faen, Lars! Det var nesten, han har fått til for det problemet han egentlig kom med da. Ja. Men det her var jo mer revelation for han da. Fy faen, jeg har sex, jeg kan velge når jeg kommer og sånn. Bare, fy faen, hvorfor lærer ikke folk det her på? Hvorfor lærer jeg det nå når jeg er, la oss si, 23, 27? Hvorfor lærer man ikke det her på videregående? Hallo, liksom? Ja. Kegel. Så det har jo vært, særlig mange menn jeg har hatt, så har det vært helt revolusjonerende for da. Det blir spennende å se podcast-grafen her nå, hvor mange som dropper ut av podcasten, setter på pause og flyr ut i Google, YouTube-søk og hele pakka her nå. Nå er det mange som skal ut på... Alle menn burde kunne det. Ja, definitivt. Jeg har aldri hørt meg. Har du ikke det? Men jeg skjønner jo ideen av det, men jeg har kanskje mange menn også, som bruker sånn psykologi, tenker på bestemødre og masse sånn helt tørre ting da. Det kan jo funke litt, men problemet med det, liksom, skal tenke på noe tørt, en fotballkamp eller noe sånt, er at du liksom også
at du undertrykker andre tanker så får du liksom paradoksal effekt av det. Ja, du blir jo du distanserer jo litt fra intimiteten med å gjøre det. Ja, for når du vil ha når du skal ha sex eller man kan ha det på mange måter, det helt klart, men man vil jo være litt absorbert I det. Ja, ja. Du vil jo ikke ligge og tenke på bestemoren din. Nei, helt enig. Så det bedre å lære seg en teknikk som faktisk funker som gjør at det kan være totalt til stede. Så men det jeg tenkte vi skulle snakke mest om I dag var mer sex, jalousi, særlig kjønnsforskjeller. Der det jo veldig store forskjeller. For eksempel, hvis du spør menn og kvinner, hva synes du verst at kjæresten har vært utro på julebordet, eller at han gir en annen person av det motsatte kjønn en veldig dyr julegave som dyrere enn du får? Jeg skulle stille deg akkurat det samme åpningsspørsmål nå, faktisk. What? Ja, akkurat det samme åpningsspørsmål, bare litt annet formulert da. Jeg tar det du da. Spørsmålet ord selvfølgelig, og nå kan dere som hører på, dette går til faktisk begge kjønn, og statistikken ganske klar her, men du vet jo sikkert svaret, men ville du heller at, at du får til å ha en kjæreste, ikke sant? Ja. Hvis kjæresten din var seksuelt utro, eller at hun var emosjonelt utro eller forelsket I en annen, men hadde ikke hatt sex med den personen enda. Hva hadde vært verst? Seksuelt. Ja. For det sier meg nå. Ja, ja, hun hadde sex med på julebordet. Altså, da hadde jeg klikket, jeg skal vite alt hva som skjedde, og var han bedre enn meg. Altså, du skal vite alt da. Ja, ja. Mens kvinner, du ga meg et gullkjede til 2000 kroner, og så fant jeg at du ga en diamantring til 10.000 til en annen dame. Du mer emosjonelt investert I henne. Det verre enn at du hadde sex med noen på julebordet. Hvorfor det sånn? For det jo nesten gjennomgående statistisk at menn sånn... Altså, det sånn, faktisk altså, de fleste menn tror som bare, åh, det bare emosjonelt? Ok, ja, herregud, ja. Det her fikser vi. Det gir totalt mening emosjonsmessig da. Fordi menn vet jo ikke, I våre dager, akkurat I våre dager I vår tid, men til alle tider så har ikke menn vært helt sikre på at avkommet sitt. Ja. Ikke sant? Og så det veldig dumt for menn hvis vi tenker noe av det mest basic I livet å reprodusere seg, og at det avkommet vokser opp og får bra kår og ressurser, så du bruker veldig, veldig, veldig mye I livet ditt. Nå vi jo likestilling I Norge I dag, så kvinner kan jo greie seg bra alene, men til alle tider så har kvinner vært helt avhengig av mannen. Da. Tak over hodet, beskyttelse mot fiender, skaffe ressurser og sånn. For at mannen skal vite at det har sitt avkom, så må han være veldig seksuelt sjalu. Hvis hun har sex med noen andre menn, så kan det være at han bruker veldig mye ressurser på DNA til en annen mann. Yes. Mens kvinner, de vet jo alltid at barnet sitt. Ja. Barnet kommer ut av dem. Yep. Det, barnet mitt. Mens for menn, og det ganske høy, nesten 10% I Norge, som har en annen far enn det de tror de har. Tenk på det, 10%? Hvordan kommer jeg frem til det tallet der? Jon Martin Sunne, en forsker på psykologi I Oslo, som har forsket på det, akkurat hvordan han har kommet frem til det, vet jeg ikke om det anonyme studier, DNA eller noe, men det visst sånn det også. Det jo helt galehus, altså det vil si at det to I klassen din, da, skoleklassen din, når du gikk på ungdomsskolen eller barneskolen, så det to der som har fedre som ikke er fedre dine, og du vet ikke. Jeg vet ikke om det kommer til å skje noen endring nå, for nå kan man noen DNA-tests og så videre. Har du spint det scenariet I hodet ditt at faren din ikke faren din, at du får beskjed om det den dag I dag? Og få vite det? Ja, og hvordan du hadde reagert på det? Hvor mye det hadde faktisk snudd opp ned på ting da, ting du har tenkt om faren din som gjelder deg, ikke sant? Jeg har alltid følt meg veldig sånn beslektet til postmannen og kjente meg enn I han. Det gir mening. Aha! Jeg hadde visst nok på fødestua så det ganske vanlig at barn kommer ut som helt åpenbart ikke barnet til når begge foreldrene står der da. Ja, når det hudfarge og sånn så det ganske lett. Noen ganger det veldig tydelig da. Ja. Når kona mi fødte først med datteren min så kommer hun ut og så sier jordmoren da ser jeg ikke helt for jeg oppe samme moren til barnet og så kommer barnet ut og sier, åh, nydelig sort hår, sier henne jordmoren. Og så ser hun på meg da. Stammer altså. Det blir ofte lyst etter hvert. Se på meg da. Så jeg bare skjønner, hun har vært I noen skikkelig kleine situasjoner før da. Ja. Så ble hun helt blond, og hun helt obviously datteren min da. Men det gir veldig mening for menn å være seksuelt sjalu.
men har jo som regel hatt mest ressurser, så var det emosjonelt selv, det ikke så viktig. Nei. For damer det helt motsatt. De veldig emosjonelt sjalu. Ja. Som man sier, men should mate widely. Women should mate wisely. Mm. Finne seg en veldig god mann. Han har gode gener, og han kommer til å ta seg av meg og barnet. Mate wisely, må tenke det godt om. Men should mate widely. Få flest mulig barn. Det bare lurt, da. Da får du reprodusert genene dine mest mulig. Kvinner må bruke et år pluss på å få ett barn, men kan lage liksom flere barn hver eneste dag. Selv om vi liksom et moderne samfunn, og noen menn får flere kull, noen holder seg til familien, og det veldig mange menn som ikke får. Altså, det egentlig liksom mye som minner om de gamle strukturen, at det jo alltid en porsjon av befolkningen av menn som aldri får reprodusert seg, men det jo sånn... De som gjerne har de største kullene, med to og tre og fire stykker, det jo ofte, i Vesten i hvert fall, veldig ressurssterke, rike menn. Jo høyere opp i systemet du kommer, jo ofte er det flere koner og flere kuller er det nesten. Ja, ja, absolutt. Og så ser du også til og med de mennene som ikke får barn, det jo særlig homofile menn da. Så kan man tenke sånn, evolusjonært, ikke det en blindgate? Homofile menn, de reproduserer seg ikke. Mm. Nei, så viser jeg at de familiene der det homofile menn, der får damene flere barn enn gjennomsnittet. Akkurat. Yes. Så de kompenserer på en måte. Hæ. Så de genene går videre. Ja. Så, men et studie som jeg synes kanskje, når jeg har det her for studentene mine, nå hadde jeg nettopp forelesning i evolusjonspsykologi da. Mm. 200 stykker, de fleste er jenter. Og så forteller jeg om det studiet her. Det kanskje det studiet på hele pensum som folk steiler mest på. Mhm. Du på campus på et universitet, en høyskole, mm. og så det en person, mann eller kvinne, som ratet til å være sånn gjennomsnittlig attraktiv. Ikke noe outlier på noen enda skalaen, gjennomsnittlig attraktiv. Mm. Stopper menn eller damer, hvis det en kvinne, så stopper hun menn. Og så sier hun, ja, hei, unnskyld, jeg vet veien til det og det bygget. Ja, det borte her, og så sier hun, det script da. Jeg må si noe, du så, jeg synes du så kjekk. Kunne du tenke deg, så er det to betingelser da, kunne du tenke deg å møte meg igjen en dag, ta en kaffe? Eller, hun spør, kunne du tenke deg å ha sex med meg i kveld? Så sjekker man hvor mange sier ja. Og så får de kvinner til, nei, får de menn til å gjøre det samme. Mm-hmm. Normalt utseende mann, stopper kvinner på campus. Hei, vi er til veien til ditten og datten. Du, jeg må si noe, jeg synes du så søt, har du lyst til å ha sex med meg i kveld? Eller har lyst til å ta en kaffe en dag. Så sjekker man hva som skjer da. Mm-hmm. Hva, har du hørt, kjenner du det studiet? Ja, jeg har lest det, men, ja, men bare fortsett. Kan du tallene, eller? Nei, det kan jeg ikke, jeg husker ikke. Nei, altså, på å ta en kaffe, så er det ikke noen kjønnsforskjeller. Omtrent halvparten sier ja. Mm. Ja, jeg blir med å ta en kaffe en dag. Og så ser du, vil du ha sex i kveld? 80% av menn sier ja. Jeg tror det er enda høyere, ja. Nei, det er 80. Det er noen variasjoner. Hvis du får en dame som, la oss si at man bruker sånn attraktivitetsskala på 0-10 da. Mm. Hvis du har en dame som 10, så stiger tallene til 90% for menn da. Gjør meg til. Altså hvis... Hvis du får, den dame her som var i det originale studiet, hun det er litt objektiviserende, ikke sant? Men hvis man bruker en sånn skala 0-10 attraktivitet, så hun kanskje 7 da. Mm. Stopper å spørre menn, vil du ha sex med meg i kveld? 80% av menn sier ja. Og så har de gjort det studiet en gang til. Altså, hva hvis det en sinnssykt modellpen dame? Mm-hmm. Ja, da stiger tallet til 90% av menn som sier ja. Okay. Og mange av de sier ja, men trenger å vente til i kveld også. Mens kvinner, der sier 0% ja. Null faktisk? Null. Og det etter... prevensjonsrevolusjon også. Det i våre dager. Det ikke så lenge siden det ble replisert at det ble utført på nytt i Norge. Jeg tror da at hvis de mennene som da er i forhold, altså statistisk sett må det være flere av de mennene som blir spurt her. De blir jo ikke sortert ut de som er i forhold. Jeg tror alle som er single av menn, det er jo drømmen å krype i hvert fall over 90% opp mot 100. Ja, ja, det for menn, vil, noen menn vil si sånn, vet du hva, jeg er i bra forhold. Jeg kommer ikke til å gjøre det. Veldig mange menn er i forhold som blir spurt. Jeg snakket med en som har utført et studie, så sa hun det var flere menn som sa «Oi, shit, ja, wow, nei, ha kjæreste, det slår dem da». «Ja, ok, ja, ja», og så går de litt bortover på campus, og så snur de seg, og så kommer de tilbake. «Nei, faen, jeg blir med likevel, jeg».
Mens kvinner svarer enten så de med iron, liksom du kødder, liksom de mistroende, kødder nå, det jeg kjenner, du håper du kødder nå, liksom, hvem faen, hva tar du meg for, liksom? Ja. Eller så blir de sinte. Ja. Fy faen, det frekk, det liksom å bli skikkelig sinte da. Got the nerve. Ja. Så det enorm, 80% versus 0% enorme kjønnsforskjeller. Men hva sier studentene da? Hva de sier? Ja, de du, når du tar det eksempelet. Ja, de jentene sier liksom, æsj, fy faen, men er det her sant, liksom? Alle gud, nei, nei, nei. Samme... Ja, det egentlig nesten verre studie, men det vet jeg ikke om jeg kan nesten si. Selvfølgelig skal du si det. Få den på. Ok. Dette er gjort på Big Data, på dating apps, en som heter Christian Rudder, som startet OkCupid, som er liksom Tinder i USA da. Eller en av de største match. Han fant ut hvilke profiler er folk interessert til å se på. Ikke nødvendigvis hvilke sender man beskjed til eller noe, men hvilke profiler er man inne og spaner på. Mm-hmm. Og så ser man kvinner som er 17, de ser på menn som er 20. Litt eldre. Ja. Kvinner som er 23, de ser på menn som er 26. Mm. Kvinner som er 30, de ser på menn som er 33. Snitt til å gjøre. Helt til det blir 42. Kvinner som er 42, de ser ikke på menn som er 45. De ser på menn som er 42. Mm. Og fra 42 så begynner kvinner å se på menn som er yngre. Så kvinner som er 50, de ser på menn som er 45. Så da snur det. Så menn i 40-årene, det er jo en ordentlig golden zone. Hvor gammel er du nå? 41. 41! Du er det siste året ditt der du har enorm range da. Ja, tydeligvis. Ja. Jeg merker det. Gjør du det? Neida. Ja, men dette er jo engravert i nervøs. Ja, i hvert fall, jeg er jo 41, men det må være den ultimate alderen for en mann egentlig da. Mm, 41, ja. Så sånn er det. Fra 42 så snur kvinner, de vil alltid være eldre menn, helt til 42, og så snur det. Mens menn, de ser alltid på profilen til damer som er 21. Altid på damer som er 21? Gutter som er 17, de ser på profilen til damer som er 21. Mm-hmm. Gutter som er 21, de ser på profilen til damer som er 21. Menn som er 30, de ser på profilen til damer som er 21. Menn som er 40, ser på for da er kvinner mest reproduktive. Er det det? Altså, ja. Jeg vil tippe, kanskje ikke, eller tippe enda før, ja. Sånn som så de begynte jo sånn i antikk, altså sånn virkelig gamle dager, så begynte de jo 13-14 års alder. Men da er det ikke på Tinder, vet du. Nei, men ikke sant? Men er det noe biologisk da, som gjør at ved 21 er liksom, da er du forbi tenåringsstadiet på vei inn i voksenlivet, men du er ikke erfaren. Er det litt at menn også tenker 21-åringer, hvor mye seksuell erfaring, hvor besuddla er 21-åringen egentlig? I forhold til 30-åringen? Jeg vet ikke, men det er i hvert fall det som er helt gjennomgående da. Jeg tror menn er veldig opptatt av det. Altså, jeg tror, det er sånn, det må vi snakke om. Ja. Menn og sånn når du sier når jeg først er inne på det. Og det er en sånn ting, ikke for å skryte, liksom, men jeg kjenner meg ikke igjen i det. Det her med veldig vanlige menn synes, har slitet med seksualhistorien til partneren sin før dem. Og vil gjerne, og så, som paradoks, at de vil gjerne vite alt, ja. Men kan ikke. Orker ikke, greier ikke å håndtere informasjonen de får. Da. Jeg synes det er helt jævlig å vite at liksom, noen har vært der før de. Og det er en merkelig greie, egentlig. Jeg tror det er veldig vanlig blant menn. Jeg hadde en pasient i fjor. Han kom jo for noe helt annet. Faktisk veldig spennende, morsom type. Ofte er det sånn, jeg tenker, er det her jobben min? Sitte og snakke med folk som er veldig spennende og morsom. Og det er ofte veldig stimulerende. Ja. Han har en kjæreste, hun er, han har en kjæreste, ofte når de er på fylla ut med venner og middagsselskap og sånn, så begynner hun å snakke om ekskjæresten sin, det er ikke bra, fra Sverige, som hadde så jæskla svær penis. Er hun helt idiot? Det er et annet nivå. Og så sitter han der, og så begynner folk å liksom kikke på han, og liksom, synes det er klart, men hun synes det er en kjempegod historie. Herregud. Altså, men hun ser sannsynligvis ikke liksom problemet med det, for at hun er såpass trygg på at dette her, han er mye bedre, du må forstå at han er mye bedre, men han svensken her, det er jo ganske syke greier. Liksom. Altså, det er sånn, altså, hun prøver å gjøre det ufarlig. På en måte. Kanskje hun er litt på spørsmålet, jeg vet ikke.
Men med det en spesiell ting å gjøre, altså, å dra opp sånne ting. En ting at mannen haler ut den informasjonen om tidligere partnere. Det jo litt sånn, ja. Det sånn hvorfor vil man det? Og, så på, og hvis du ikke greier å håndtere det, hvorfor faen vil du det da? For kvinner vil ikke høre så mye om det. Ingenting. Det den seksuelle sjalusi-dimensjonen som kikker inn da. Mm. Mens det med alder med 21 jo litt spennende hvis du spør folk som hvor gammel skulle du ønske at du var? Ja. Du spør folk det. Folk som 15, de sier 21. Mm. Folk som 10, sier 21. Folk som 18, sier 21. Jo, da kan jeg... Ingenting stengt for meg i livet. Jeg kan ha førkort, jeg kan kjøpe på Poli, jeg over 20. Ja. Men jeg fortsatt ung, jeg mener kanskje en jobb, jeg mener egen ting. Jeg vil være 21. Mm. Men hvis du spør eldre folk, hvor gammel vil du vært? Hvis du kan, jeg kan spørre deg da. Men begynner det altså med den kunnskapen du har i dag, eller begynner helt liksom bare at du har... Mindsetet du har du har alt der som det var når det var det alderen. Du tar ikke med deg nå. Du tar ikke med meg nå. Jeg vil begynne å trene på nytt da. Null? Nå overtenker jeg det. Jeg vet ikke. Jeg vil begynne null, ja. Fått et helt nytt liv. Hvis du spør folk på, som 41, så sier de 25 da. 25? Ja, men hvorfor vil man hoppe rett inn i... Ja, jeg vet ikke. Man ville kanskje hoppe tilbake den tiden av livet hvor man hadde det gøyest da. Jeg hadde det veldig, veldig gøy i 13, 14, 15, altså 10-årene. For meg var det jo et fantastisk liv. Ja, så da kanskje du litt, da ikke du på snittet der. Fordi det gjennomsnittet er at folk sier 25 da. Hvis du spør folk som 40 eller 70 eller sånt, jeg skulle ønske jeg var 25 igjen. Ja. Jeg spilte konsert i Dresden, var på turné med punkband i gamle Øst-Tyskland. Husker jeg veldig godt, da fylte jeg 25. Var det turbo-tida? Det var et jenteband som het Mensen, som blitzband. Det var 25-årsdagen min, husker jeg plutselig nå. Det var jo veldig gøy. Hva spilte du da? Da spilte jeg bass. Ja. Så du og et jenteband? Ja. Ja. De andre var jenter, veldig morsom gjeng. Det var duret rundt nede i Tyskland, Østerrike og Italia og... Før mobiltelefon, det var en annen verden. Ja. Så jeg er 25, jeg kjøper det litt. Men, så du går på 25, altså, ja. Men du ser forskjeller hvis man inngår i et forhold med stor aldersforskjell, så har det noe å si. Mm. Hvis man har en kjæreste som 4 år yngre eller mer, så lever man lenger. Mm. Så la oss si at du er en dame som 42, ja. Og så blir du sammen med en mann på 35. Ja. Det som viktig for helsa er ikke nødvendigvis den kronologiske alderen din, det er jo den alderen du lever som om. Mm. Hvis du er 42 og bare sitter hjemme og ser på Netflix og spiser potetgull, det er ikke bra. Hvis du er 42 så er du sammen med en mann på 35, så vil du ta til deg litt av livsstilen hans. Mm. Kanskje du er ute og kjører windsurf, jeg vet ikke, du tar til deg en yngre livsstil, og dermed lever du også lenger. Ja. Så ha en kjæreste som er yngre, forlenger alderen, men det går også andre veien. Hvis du har en kjæreste som er eldre, så forkorter det, dette er ikke til forklaring for folk som hører på, nå må ikke folk gå ut og skille seg da. Dette er jo, dette er bare gjennomsnitt, men hvis du har en eldre kjæreste, så lever du kort. Yes. For du tar til deg en eldre livsstil. Ja, hvis en mann 50, dame 40, så møtes man kanskje litt på midten. Hmm. Så han får en yngre livsstil, hun får en eldre livsstil. Ja, så det er en litt sånn ungdomskilde for menn å bli sammen med veldig yngre kvinner da. Helt klart. Hmm. Notert. Og for damer også. Ja, det er like sterk effekt det. Ja. Ja. Det er jo litt sånn, er det moderne greia at eldre damer har lyst til å være med yngre gutter? Ja, hvis de er flotte kugler som har mer ressurser og sånn, så gjør de vel ofte det også. Ja, det er jo litt sånn naturparadoks det, er det ikke det at virile, unge, attraktive menn velger å være sammen med eldre kvinner som kanskje er til og med ferdig med å ha barn? Ja. Det gir jo ikke helt mening. Spørsmålet om de er sammen i en periode, kanskje, da. At det ikke er... Det er ikke så ofte det fører til ekteskap og sånn. Jeg tror de forholdene der binder seg for veldig sammen av sex. Fordi altså, kvinnen i 40-årene er jo sånn liksom ferdig med... Altså, kom til stykket kanskje ut med sine barn, familieliv. Ja. Ferdig med det skilt eventuelt. Og er veldig sånn seksuelt kanskje frigjort, frisinnet, og er veldig erfaren og trygg på seg selv, da. Ja, ja, ja. Og det finner gutten veldig attraktivt, da. Ja. Du har jo... Macron nok han en ganske mye eldre dame. Mhm. Så, men jeg vet ikke om det så ofte fører til ekteskap altså. Det er en konstellasjon med eldre kvinne og yngre mann, men med menn så fører det ofte til ekteskap.
Så en eldre mann og en yngre kvinne. Tror du ikke alle statsledere har flere på si? Bortsett fra Erna. Nei, men det ikke alle som betaler sånn hush-hush-money som Trump, og så blir det paradoksal effekt. Han skulle hysje det ned, og så ble det mye større, bare på grunn av de hush-hush-pengene. Som Barbara Streisand-effekten. Streisand-effekten, ja. Kjennes det? Ja. Hva var det at de overvåket hus hennes, og så tok bilder av det, var det ikke med en trone eller noe? Ja. Og så fikk det et par hits på... Det var 6 stykker som lastet den. Det var en obskur nyhet avis i... LA eller noe, var det ikke det? Ja, det var noe sånn. Og så gikk hun til sak på de, og da fikk de enorm oppmerksomhet. Mm. Det var akkurat som en håndballspiller, Nina Mørk også, som hadde de nakenbildene. Ja. Jeg tenkte sånn der, ikke gjør det. Så vet du hva, hadde du sånn, det heter noen kolleger av meg i NRK som var jævlig god på å grave opp kjendisnakenbilder. Ja. Viste meg de arkivene som finnes der ute. Altså, gud bedre, det finnes jo ikke kjendis der ute uten noen nakenbilder ut på nett. Altså, bare la det gå. Og så la det flyte, folk, pressen kommer jo ikke til å bry seg. Og er det her en, dette er en felles bekjent av oss, er det ikke det? Driver med det? Nei, det er det ikke. Altså, altså, hun driver ikke med et sånt nettsted, hun vet hvor de greiene her ligger. Ja, okay. Ja, men for det var jo det mest søkte ordet. Det er ikke vanskelig å finne. Si Nordamørk, det var det mest søkte Google etter den saken kom fram. Selvfølgelig, ja. Så fikk jeg enorm oppmerksomhet. Akkurat som Trump som driver å styre med de pengene som skulle være med opp. Da må ta holdt kjeft. Det er den største nyheten i verden. Man må bare tenke litt sånn, ja ok, det er vanskelig å sette seg inn i situasjonen og empatisere med hvor kjipt det er å få private ting. Spesielt er en veldig privatperson som ikke søker, altså du har kanskje et offentlig ansikt, en offentlig profil og så videre, kanskje idrettsutøver, men du holder det private utrolig tett i brystet, og så kommer sånne ting ut, så synes jeg full forståelse at det er jævlig dritt, men man må også prøve, uansett hvem man er i verden, nesten faktisk uansett hvem man er, så tenker man sånn, hvem faen bryr seg? Ja. Hvem faen bryr seg egentlig om du er naken, ståpikk, eller blir tatt bakfra, eller en video, eller så altså, det greiene der, det er eller, så mye av det. Eller ha sånne nakenbilder som av de av Fritjof Nansen, har du sett de? Nå gikk det som proff. Nå gikk det som profffotograf. Nei. Og ligger på en sånn sofa, sånn her, har du ikke sett de? Ja, det finner du hvis du søker på det. Fritjof, og dere har sendt ut til folk. Svarte ut bilder. Ja. Old school news. Men Nora Mørk, og, liksom, jeg skjønner litt om når liksom, Du blir jo veldig følelsemessig aktivert. Noen har noen nakenbilder av meg. Ja. Nei, jeg må stoppe det. Jeg må gå til advokaten, jeg må ringe på. Og så skaper man veldig mye blest om det. Jeg skjønner det veldig godt. Og så det er ikke så rart at det skjer. Men jeg tror bare så mange, altså, gitt alle som har blitt hacka eller fått sånne bilder på avveie, så er det jo i hvert fall majoriteten gjør ikke noen nummer ut av det, som åpenbart er det klokeste. Mm. Helt klart. Var det dårlig gjort å bruke henne som eksempel, så får jeg bare unnskylde det. Ja, men det var en veldig profilert sak da. Ja. Og bare ble Streisand-effekten, det er ikke noe mer å si. Det var Streisand-effekten. Ja, i faen. Så, men kvinners, det er mye ulikheter her. En ulikhet er jo at de har gjort mye rare studier i psykologi da. Men et studie er jo med flørting, om folk flørter eller ikke. Er folk bare vennlige, eller flørter de? Hmm. Hva tror du kjønnsforskjellen er der? Eller? Ja, for det er også sånn der, jeg vil tippe at kjønnene for det første opplever, eller definerer flørting ganske forskjellig, at jeg tipper guttene er veldig sånn, at, så det er sånn der, gutter kan tolke et hvert liksom, positivt sånn ansiktsuttrykk, en berøring, noe de sier, en melding, kan de tolke flørtene erotisk, seksuelt, i et fingerknips, liksom. Ja. Altså, vi greier å få alt til å bli sånn, faen, her er det håp, her skjer det noe, oi, var det en liten, var det en gnist der, liksom. Ja. Mens det er veldig sjelden, eller i hvert fall i mindre grad, tror jeg, skjer på andre siden. Nei, kvinner tolker det veldig riktig, om menn flørter eller ikke. Ok. Mens menn er veldig dårlige på det. Ja. Du har, hvis en mann og en dame møtes, så er det jo 4 ulike scenarier som kan skje, det er liksom prisoners dilemma. En, ingen av de er interesserte. Ok, greit. Eller han er interessert, hun er ikke det. Ok, eller hun er interessert, han er ikke det. Eller begge er interesserte. Så for menn, men det her er mate widely, man må få flest mulig barn, man må ikke miste ut en sjanse på å ha sex, så er det mye lurer for menn å ha liksom falske positive. Det er mye bedre for menn, ifølge den teorien da, ikke ifølge meg nødvendigvis, å ta litt feil, tenke at en dame flørter når den egentlig ikke gjør det, enn å misse ut på en sjanse der hun flørter,
og så missa du ut på det. Mm. Så menn overfortolker det helt, helt klart da. Ja. Kvinner bare prøver å være vennlig og snill og greier og sånn. Og så, oi, shit, her en sjans, her en sjans. Så ser du det på One Night Stands for eksempel. Mm. Det jo en psykolog som er fan av i Trondheim, Leif Kenner, som gjort, kjennet han. Gjort veldig mye studier. Han har lest masse kult. Han har jo veldig lyst til å ha her en gang. Så det må du. Han har hatt han på shortlisten kjempelenge. Det må du. Ja. Han har skrevet masse kult. Og så svart belte karate. Han har kult bedre. Og han er veldig typisk. Ja. Ja, vi er hyret en av som gjesteforleser hos oss da, ja. På Kristiania. Han har forsket på One Night Stands. Hvem angrer mest på One Night Stands etter de har hatt det? Mm. Så viser jeg enorme forskjeller. Kvinner angrer veldig ofte på at de hadde One Night Stand. Jeg husker ikke prosentene, men det er veldig gjennomgående. Nei, jeg skulle ikke ha gjort det. Mm. Menn angrer nesten aldri på One Night Stands. Men de angrer på at de har latt sjansen for et one night stand gå fra seg. Ja, ja, ja. Det gjør de. Åh, hun dame, hvis jeg bare hadde sagt det, jeg skulle vært med i taxen. Jeg misset ut på det. Altså, jeg og kompiser har hatt timeslange samtaler med tema The Want to Get Away. Ja. Ikke sant? Sånn det var, ja. Sånn der, alle de man, det er sånn, de man har ligget med, det er ikke så, det er sånn, det er historier der også, men det er sånn, det er alle de fine damene har møtt opp i livet som aldri skjedde noe med. De kan man si, altså, det har jeg sittet med kompis og pratet om i timesvis. Du har jo en effekt, det blir sånn effekt med sånn egennavn, men en effekt som jeg synes er veldig viktig i psykologien er Zeigarnik-effekten. Mm-hmm. Det var en sosialpsykolog, Bluma Zeigarnik, som var kompis med Kurt Lewin, veldig kjent amerikansk sosialpsykolog som faktisk fikk oppdrag av Roosevelt under 2. verdenskrig om å legge om hele amerikansk industrien til en krigsindustri. Mm. Kurt Lewin. Få damer som amma til å komme seg ut og jobbe på våpenfabrikk og lage prosjektiler til tanks. Når USA ble med i krigen, så måtte de legge om absolutt hele systemet, hele industrien, alt der de lagde symaskin, der måtte de begynne å lage granater. Ford bilfabrikken i Detroit måtte begynne å lage raketter, ikke sant? Alt måtte legges om, så han fikk ansvaret for det. En av de mest kjente og viktigste bidragsyterne er en sånn endringsledelse, da. Mm. Endring i organisasjoner, samfunn. Det generalen til Roosevelt sa vel, hvis vi skal gå inn i krigen mot Tyskland, så må vi innen 2 år produsere 100 000 bombefly. Men det er ikke mulig. Vi kan med maks kapasitet så kommer vi til å lage 50 000. Og det holder ikke. Men han la om hele samfunnet, Roosevelt, det ble en krigsindustri, og produserte på i løpet av 2 år 200 000 bombefly. Mm. Og så vet vi hvordan det gikk da. Anyways, eleven hans da, Zeigarnik, Bluma Zeigarnik, de er ute på en restaurant. Og så kommer kellnerne, og så tar de ordre, du skal det, du skal ikke ha poteter, du skal ha hvitvin til den, de holder enormt mye informasjon aktivt i hodet. Mm. Hun er veldig fascinert over det. Men så ser hun når et bord er ferdig, nå er det bordet ferdig, de har fått regninga, da sletter de liksom informasjonen, kommer et nytt bord, da er det forrige bordet glemt. Mm. Så mennesket vil ha closure. Så jeg sier til studenten min, for eksempel en veldig virksom studieteknikk er du sitter og leser et kapittel og så har du en 3 sider i kapittelet så tenker du, ja, nå klokka 11 da kan jeg snart ta lunsj, jeg leser ferdig de 3 sidene og så tar jeg lunsj, og så gjør man det og så begynner man på nytt kapittel. Men Zeigarnik-effekten sier at hvis du lar de 3 sidene være igjen, du tar bare lunsj 5 minutter til det, så bruker du ikke noe mer eller mindre tid, så kommer du tilbake, så har du det stoffet aktivisert fortsatt, så du vil huske det mye bedre. Hmm. Så du leser ferdig de 3 sidene etter lunsj, og så begynner på nytt kapittel. Så vil det aktivere. Så det, man vil alltid bevege seg mot closure. Da. Så det du sier med for eksempel damer, sånn, hvis du har vært liksom fyllbyrda med en, da det, får du Zeigarnik-effekten. Mm. Da er du ferdig. Da kan du gå videre. Ja. Men det som blir hengende igjen i lufta, det henger der. Det kan komme opp en onsdag klokka 2. Gjør det det, ja? Nei, jeg bare sa. Men jeg tenker på en annen ting her, hvis det... Det her med flørting, bare tenker høyt. Tror du at menn, bevisst eller underbevisst,
automatisk flørter med alle attraktive kvinner de møter, uansett om det ukjente eller kjente personer. Altså det sånn, vi gjør oss, med en gang hvis vi ser et veldig attraktivt motsatt kjønn, så gjør vi oss litt til og begynner å flørte automatisk. Kommer veldig an på den dimensjonen ekstroversjon, introversjon da? Veldig. Trenger den også veldig mye å si? Altså, har mye å si, ja. At du henter, altså introversjon, ekstroversjon, det handler om å du får energi fra omgivelsene dine eller innenfra. Ja, det kjerneforskjellen er jo introvert er jo ikke noe mindre glad i å være sammen med folk eller noe. Det er jo kanskje en sånn myte da. Mm. Snarere tvertimot kan man være like glad i å være sammen med folk, men hvis man har vært på middagsselskap i 3 timer for eksempel, så vil en introvert etterpå ha behov for å være for seg selv. Jeg må lade batteriene. En ekstrovert som har vært i et middagsselskap i 3 timer, det vil snarere tvertimot ha mer energi. Mm. Hei, hvor energispillet? Vi må henge ut mer. Så det forskjellen. Men ekstroverte oppsøker mye mer sex enn introverte. De mer utadgående. Mm. Så ekstroverte har, hvis du tar, det et spektrum mellom ekstroversjon og introversjon. Noen liksom ambiverte litt midt imellom, noen langt ut på en skala. Men hvis du deler det klinisk i 2 kategorier, da, så har ekstroverte i snitt 3 ganger så mye mer sex enn introverte. Mm. Både med partner og andre. Ekstroverte jo mye mer utro. Ja. Så de har mer sex per def. Mm. Så det ganske stor forskjell. Så du har et sånt sex addiction problem, eller er veldig mye utro og tenker at nei, nå må jeg faen meg rydde opp i dette greiene her. Nå må jeg skjerpe meg. Så kan det lønne seg å omprogrammere seg og bli litt mer introvert? Eller mer høy på en annen skala på Big Five, planmessighet, conscientiousness. Mm. De som er lave på den, som er litt loka og veldig fleksible og lever her nå, de er mye mer utro. Mm. De som er høye på planmessighet er generelt mye mindre utro. Hvis de er utro, så et problem med utroskap er ofte at folk gjør, man kan gjøre andre gravide, eller man får kjønnssykdommer. Mm. Og så må du fortelle partner at du har vært utro, fordi du har fått syfilis eller klamydia. Men de som er høye på planmessighet, hvis de er utro, de er ikke så ofte utro, da har du beskyttet sex, for de er planlagte, så de har med kondom og sånn, så de får mindre kjønnssykdommer å gjøre. Mm-hmm. Og graviditeter ikke vil ha noe. Men ekstroverte er nok mer flørtete. Så menn som er veldig ekstroverte er nok mer flørtete på, som default setting. Men hva tenker du om kvinner som er flørtende? For det er jo sånn opplegg liksom, som tidligere i min yngre sjekketid, så husker jeg at man nesten sånn at man ble litt på vakt hvis kvinner var veldig aktive, var veldig flørtete og veldig på. Ja. Så var det nesten noen ganger som kunne føle det sånn, just dette her er et eller annet som ikke stemmer. Det var veldig sånn litt rart å bli, at det skal gå den veien, at det er en eller annen sånn jeger i mannen som trenger å være den som skal gå inn og sjekke, gå inn og flørte. At det er nesten en sånn, ikke ubehagelig, men kanskje det kan føles litt rart da, med kvinner. Er det liksom noen visse typer kvinner som er veldig flørtende? Og jeg synes jo at både pasienter og kompiser som har sagt, liksom, en dame, men hun var så utrolig på liksom, så vi dro hjem og sånn, men da fikk jeg ikke, jeg ble helt satt ut. Jeg greide ikke å prestere. Ja, men det skjønner jeg veldig godt. Jeg ble helt satt ut. Mm. Hun var så sinnssykt gira, liksom. Ja. Litt sånn Du får ikke styrt, da. Jeg tror menn flest er sånn, med mindre, jeg tror kanskje hvis du har et veldig høyt volym med damer, så tror jeg på en måte at det ikke er så veldig stort behov, men det der med behovet for å dominere, å være litt dominant, tror jeg er veldig viktig for ganske mange menn, da. Mm. Og hvis den biten der forsvinner, spesielt med en person du ikke er trygg på eller ikke kjenner, og du på at du skal være ikke dominant, så føles det bare rart. Ja, jeg tror det. Det er nok noe innprogrammert her. Altså. Mm. Men ekstroversjon og introversjon er nok ganske... Du er jo ekstravert, er det ikke det? Jeg var veldig, veldig ekstravert i 20-årene. Du er 1-P, eller? Jeg tror jeg hadde... 1-J? Nei, 1-P? Ja, det er det der... Myers-Briggs, ja. Ja, den tok jeg 2 ganger. Jeg tok den i begynnelsen av 20-årene, og så tok jeg den på slutten av 20-årene. Hadde i hvert fall NT. Så gamle sjefen min husker jo alltid de tallene der, av en eller annen grunn. Og så var du veldig fleksibel. Men jeg hadde 10 på ekstroverthet da jeg var i begynnelsen av 20-årene, og så var det nærmere 0, altså mye mer balansert ekstrovert-introvert i slutten av 20-årene. Ok. Der er jeg nok. Jeg tror jeg har gjort meg selv mye mer, funnet mer glede i livet å bli introvert enn å være ekstrovert. Jeg har gått litt andre veien. Jeg skår på introversjon, at jeg er introvert nå. Men så jeg har hatt litt problemer med flørting og sånt. Så jeg vet ikke
helt har skjønt det, akkurat som ikke har fått helt en instruks, den bruksanvisningen, så jeg liksom flørtet for lite. For eksempel har jeg opplevd noen ganger, jenter som har studert meg, så har møtt det liksom mye senere, så liksom har spurt, så liksom sånn, hvorfor ble det ikke noe mellom oss eller noe? Og så sa de sånn, men jeg trodde ikke du var noe interessert, ja. Jeg bare, fy faen, jeg bare, what the hell? Ja. Da har ikke jeg vist det da. Nei. Holdt kortet for tett liksom. Men jeg tror, vet du noe om sånn, jeg da, og flere jeg kjenner også, så var jo såkalt late bloomere. Vi var sånn ekstremt sånn nerde til data, ikke de kuleste gutta på skolen. Nei, fikk en sånn ordentlig blomstringstid da vi var 1920, ja. Og virkelig liksom knakk kode. Altså det, vi måtte virkelig inn der og ja. Gjøre alt det vonde, og det var sånn, da fikk man plutselig sånn, de gutta som hadde fått alt, skal vi si, gratis da, opp til da, ble... mer enn andre rekke, mens de gutta som virkelig gikk inn for å skulle sjekke og bli de nye stødsa ja. På høyskolen eller universitet eller det nye, nye stedet, arbeidsplassen, det var på en måte et helt annet nivå. Da. Så det, sånn der, det var sånn, jeg husker liksom, det, når du knakket den koden der i begynnelsen av slutten av 10-årene, 20-årene, så var det sånn, wow, oi. Ja. Men da, liksom, da var det, vi snakket om ekstroverthet og introverthet, men det, er jo, det må ikke forveksles med utadventhet. Det, jeg tror det veldig fort gjort å blande de to. Ja, jeg mener jo det er to forskjellige ting da. Jeg er jo for eksempel introvert, så jeg liker jo veldig godt å være alene og sånn, men jeg er ganske utadvent. Ja. Så jeg har forelesning yes. for 200 stykker, eller hvis jeg er på en fest, så sitter jeg og forteller vitser, og jeg sitter ikke inne i et hjørne med telefonen min da. Jeg tenker på det som en god huskeregel, at hvis du er utadvent, så er det liksom du... Du har lett for å prate med mennesker, ja. Small talk, forsamlinger. Du har ikke den sosiale, veldig lav grad av sosial angst, tror jeg. Men ja. Ekstrovert introvertheten, jeg tror det er sånn, sånn som jeg er blitt, fortsatt utadvent, men jeg, mye mer, sånn, jeg finner mye mer glede med meg selv enn å få energi fra omgivelsen. Da. For når jeg var i begynnelsen av 20-årene og 10-årene, så var det sånn, alt det ting som skjedde, jeg vil ikke gå glipp av noe, jeg vil være med mennesker, og så og sugde til meg energien og folk rundt og fester og alt mulig sånt. Ja, Men nå er det mye mer... få energi liksom, av mine egne ting. Da, da følger du den vanlige utviklingen, for folk blir mindre ekstroverte med alderen. Folk blir mer planmessige, så det går riktig vei. Ja. Agreeableness, om folk er medmenneskelige greie, det går også opp. Neurotisismen går ned. Så folk kan være ganske nevrotiske når de er 20, og ganske lite nevrotiske når de er 50. Ja. Så det går riktig vei. Så folk blir greier og greier og mindre nevrotiske fra med nå og utover. Ja, så, så vi har sånn golden age, kan møte folk som liksom var en drittsekk på videregående, eller var helt klart. Loka eller sånt, og så møtte vi dem, og så bare, oi faen, du har jo fått liv på oss. Oi, ja, wow. Og du har blitt litt greier og klokere, og synes du var litt trangsynt. Og... Ja, men det er så rart. Altså, du vet, de her er de verste bad boys for eksempel fra ungdomsskolen videregående, de kriminelle folka på skolen og så bare så møter de noe så, og det er så like rart hver gang, for jeg sitter jo fortsatt med en følelse at de er den de var den gangen, at de er, ja. Er en jævla rasshøl, og jeg har lyst til å ta igjen for alle de tingene og liksom, passe meg for det her, de var rama ja. Og liksom styre på, ikke sant? Men så er det bare sånn, nei, de står på ski og har liksom fått seg familie og en helt vanlig kjedelig jobb og liksom bare sånn, nei, det er helt A4-liv ja. Helt tannløst, det er sånn yes. Jeg er jo fra Hadeland, vet du, det er litt sånn ekstreme folk på 90-tallet. Folk som brant kirker og var med Boot Boys og nynazist, og så sitter vi inne og sånn, vet du. Ja, ja. For liksom black metal, nynazisme og... Vi må snakke om noe om etterpå. Diverse greier. Ja, der har jeg mye å... Ja, fortsett, sorry. Black metal, eller... Ja, en fyr fra miljøet der. Ja. Men så ser jeg de, så er venner med de på Facebook, og så er de liksom i syden... i sånn typisk TUI stores heter kanskje ikke det lenger basseng med barn på armen med sånn kjempesvært opp-ned-kors-tatuering fra 90-tallet sånn, eller en annen kjenner som faktisk har SS og hakekors-tatuering med sånn Verbach-tatuering sånn. Faktisk veldig søt fyr også, men han var helt totalt, han sitter mye helt totalt ute og syklet på ditt liksom på sånn koselig restaurant i Baris med en datter og så smiler han som en veldig god familiefar da, blitt 50 år. Så jævlig absurd. Men jeg ble nysgjerrig på hva jeg hadde for innspill. Det, nei, det er en fyr vi må snakke om etterpå. En fyr, ja? Jeg kan ikke nevne han her nå. Han skal kanskje gi podden her senere og sånt. Og så skal snakke om off-mic. Ja, off-mic, helt riktig.
La oss hoppe tilbake til tema her da. hvor var vi? Det så nysgjerrig, vet du. Ja, vi har snakket om menn overfortolker kvinners seksuelle intensjoner. Veldig typisk det. Vi blir også veldig, gutter blir veldig større grad, I hvert fall unge, altså vi blir veldig satt ut når vi får oppmerksomhet for kvinner. Mye mer enn at... Og du ser det jo sånn type kanskje på film og litt sånt, at hvis en kvinne møter en ekstremt attraktiv, altså en sånn nier eller tier, en sånn skuespiller modellskjønnhet, så kan det også de samme mekanismene skje på andre siden. Da. Så det jo kanskje ikke eksklusivt for kjønnet. Nei, du ser på utroskap. Menn jo mye mer utro enn kvinner da. Ja. Helt klart. 50% av menn. Seksuelt utro? Seksuelt utro. Ja. Noen av 20% kvinner, så menn mye mer utro. Hvis kvinner så ser man hvem menn utro med? Det noen sammenheng der? Nei, de bare vil ha damer. Det ikke noe liksom spesielt profil. Du må ikke være rik eller berømt, eller du må ikke være superpen. Eller. Det ikke en eller annen som sa til meg at det største kjennetegnet på folks menn som utro at de har vært utro før? Den viktigste læresetningen innen psykologi past behavior predicts future behavior. Mm. Hvis du skal vite om noen kommer til å havne I fengsel, han har vært I fengsel 4 ganger før. Ok, da sjansen 90% for at han kommer til å havne I fengsel før. Mm. Han har hatt masse gamle problemer før, bryter med russen, eller hun har vært utro før, han har vært utro før. Past behavior predicts future behavior. Da. Ja. Så det helt klart. Men hvis du ser når damer utro, så det menn som skårer, la oss si, bruker den der litt forenkle 0-10-skalaen. Hvis de har en mann som ganske grei og snill og som seks eller sju, og så de ute på konferanse eller noe, så møter de 10. Mm. En fyr I marineuniform som like kjekk som Brad Pitt. Ja, og vel, så, det har du hørt. Så det bare, han har helt sinnssykt DNA liksom. Da det utro. Mm. Så det den inkongruensen. Hvis du har en mann som 10 hjemme, så skjer det ikke noe. Du ser også på partnervokting. Det et begrep innen evolusjonspsykologi. Da. Hvor mye vokter du partneren din? Mm. Så det forskjeller. Hvis folk ganske like I attraktivitetsnivå, og der folk ganske gode. Da. For eksempel den litt morsomme personlighetspsykolog Harold Kelly, som ble da fester hjemme hos seg. Jeg tror folk ville være ganske forferdelige over hvor mye kunnskap psykologer misbruker. Det var et spørsmål jeg tenkte på I sted, faktisk. Ja. Ja. Det tror jeg folk ville være litt sjokkert over. Harald Skjeldrup, for eksempel, han nestor I norsk psykologi, det jo hypnotiserte folk på fest og fikk det til å gjøre teite ting. Og man bruker jo også, i sjekking, det noen sjekketriks. Men kan man hypnotisere menn eller kvinner til å ha sex med seg og få ditt liksom, ikke reflektere over det, eller ikke huske det etterpå eller sånn? Ja, gjennom noe som heter posthypnotisk amnesi. Så du setter folk I transe, og så så sier du også at du kommer ikke til å huske noe av det her etterpå. Jesus Christ. Hvor mye tror du det har skjedd opp gjennom historien? En god del menn må jo ha gjort dette her. Jeg kan ikke skjønne noe annet. En av forfedrene til psykologien, hypnosen, en fransk mann, Martin Charcot, på slutten av 1800-tallet, han hadde hypnoseshow, som basically var at han hypnotiserte unge damer til å kle av seg. Det finnes jo noen bilder av det. Hypnoseshow I Paris, og man vet jo, det var en kulturell begivenhet I Europa på den tiden, ja. Så kjente folk, blant annet Bjørnstjerne Bjørnson, som vi vet hadde, som det står I biografien hans, høy libidinal driftskonstitusjon. Han var en kotting. Okay. Høy libidinal driftskonstitusjon. Det helt rått. Skriver han Amla om ham, biografen om ham. Hopp, Caroline Hopp og så videre. Kom denne historien. Nei. Og han har vært utro. Mm. Så sier hun Caroline kona til Bjørnson. Hvis du de bodde I en svære villa, hvor var den? Var det så flere etasjer. Så sier hun, hvis du utro... Nå husker jeg ikke akkurat detaljene hvor høyt det huset var. La oss si det var 3 etasjer da. Mm. Hvis jeg utro en gang til, så hopper jeg fra balkongen. Sier hun det? Ja. Mm. Og så har han vært ute på noen boklanseringsturné, ting og sånn. Så kommer han ned med hest og vogn, og kjører den oppover til huset deres, og så står hun på verandaen, og så roper han ut av vogna. Hopp, Caroline, hopp!
så drøyt. Høy libidinal driftskonstitusjon. Jo, nei. Tenk å si det på byen, altså, så skal jeg huske det når du blir litt full. Sånn, hva dine greier? Nei, jeg veldig høy libido nå. Kalte du det? Libidinal driftskonstitusjon. Libido. Høy. Ja. Libidinal? Libidinal driftskonstitusjon. Libidinal. Nei, så Bjørnsson og også kompisen hans, August Strindberg, ja. De dro til Paris på weekend trips og så på Charcot hypnotisere unge damer til å kle på seg og drakk og liksom hadde sånn... Kose? Sånn som folk drar til Vegas nå liksom har... Så man har å drive med det ganske lenge. Men det jeg skal, egentlig skal si er Harold Kelly, som også misbrukte litt psykologi, men på en litt annen måte. Han hadde fester, og så var han ganske god på det. Han rangerte folk fra 0 til 10 hvor attraktive det var. Veldig objektifiserende, sant? Men, mm. Og så får du en lapp i panna. Alle får det. Så står det et nummer. Så du ser nummeret til alle andre, men du vet ikke hva ditt eget nummer er. Det ser du ikke. Og så har han en flaske sinnssykt god vin. Det paret som greier å matche hverandre best, får den flaska. Ok, så går folk rundt, og så de drikker de sånn fest, og så liksom, tre, jeg kan gjøre det bedre enn det her, og så kanskje ti, nei, wow. Og så viser folk finner seg folk som matcher, selv om de ikke vet sitt eget nummer. Ganske spennende da. Ja. De som er fem liksom, de som er 9-10, nei. Og så ser man på dating-apps også, folk matcher hverandre på attraktivitetsnivå ganske nøyaktig. Mm. En amerikansk psykolog, som jeg har studert med i USA faktisk, Lindsay Shaw, har gjort studier på det, så rangerer den folk på den skalaen, så ser man de som er 7, de matcher, men man prøver alltid å matche litt opp. Hvis du er på Tinder, og så er det en 7-er, så prøver du deg alltid på 8-ere. Mm. Du prøver deg ikke på 10-ere, mm. for det, vet, det er over range. Du prøver, hvis du har 7-er, så prøver du deg på 8-ere. Hvis du får drag på en 8-er, yes! Da har jeg matchet litt opp. Hvis du ikke får drag på en 8-er, da går den til 7. Jeg husker han der sjekkeguruen, han der Neil Strauss, som skrev The Game. Ja, ja, ja. Han skrev jo at han mente at de aller peneste damene var de letteste å sjekke. For de var veldig lite vant med å bli tilnærmet gutten. De var veldig... ukjent med å bli tilnærmet til, fordi gutter var veldig redd for å approache det. Ja, særlig hvis du gjør det på en sånn dark trial, litt sånn manipulativ måte. Mm. For han sier jo, hvis du er i en bar, ja. Så skal du gå bort til den aller fineste dama i baren, og så si til henne, ja, hei, jeg bare sier deg noe, du er jo blant de 20 peneste damene, eller, du er kanskje blant de 30 peneste damene her i kveld, og hun bare, fy faen, unnskyld meg. Hva faen? Hva, en negging, liksom sånn. Negging? Ja. For hun er bare litt alltid vant til å høre at hun er så vakker, hun er så fin. Ja. Hvem, faen, hvem tror du er? Så har han liksom fått engage av henne da. Mm. Så han er jo et eksempel på kanskje folk som bruker psykologi på en kjip, på en veldig manipulativ måte da. Mm. Det med Harold Kelly, med 0-10 på den festen at man skal matche, det er litt mer funny kanskje. Men så viser det seg, hvis du finner en partner, at det er partner, dette blir litt sånn psykologisk begrepp, da, det er jo innen evolusjonspsykologi, partner inkongruens, verdiinkongruens. Kan du bare si hva ordet inkongruens betyr? Det er mistilpassning, eller det er... Skal jeg google et forskjell på det? Det er de som måtte lure på det. Man blir litt sånn fagidiot noen gang, for jeg bruker det ordet så veldig ofte. Si. Mangel på uoverensstemmelse. Mangel på uoverensstemmelse, det var en bra definisjon. Så du har en mann som er 5, og så har du en dame som er 5. Da går det veldig greit. De er ute på byen, og de er på middagsselskap og sånn. Det går helt fint. Og så har du en mann som er 5, og så har han fått landet en dame som er 9. Av en eller annen grunn. Kanskje de vanlige grunnene. Han er ute på byen, han driver, jo mer høyere inkongruensen er, jo mer partnervokting, som man kaller det, mm. driver partneren som er lavere i attraktivitet på, med. Aha. Han liksom, hvor er det, hvem er det hun prater med nå? Hvem er det, han driver med partnervokting. Mm. Hvis det ikke er inkongruens, folk er på samme nivå, så driver man ikke så mye med det. Ok. Fordi det er sånn typisk ting med gutter, sånn der, som har hørt, kanskje de fleste har hørt en gang at hun, må ikke, liksom, hun er for fin. Kommer aldri til å greie å holde på hun der. Det der kommer aldri til å gå. Altså, ja. det må litt ned. For liksom, hvis hun er for fin, altså, det blir bare slitsomt. Du er for fin for meg, har du hørt den låta med Dungen? Nei. Ja, det er veldig bra låt. Da møter hun dame, hun er for fin. Så går det ikke.
Men det, det jo det, det, det som fucker opp der litt er jo status, spesielt ja. Kjendisstatus og sånt også. Ja. Hvor du, ja, som den, det å være kjent eller være, ha mye ressurser, være veldig rik, ja. Kan jo gjøre jo at du, en femmer kan jo fint hukke opp med en tier. Ja, for damer går jo etter, menn går stort sett, menn er jo veldig enkel art, ikke sant? Går stort sett bare etter utseende. Mm. Det gjør ikke kvinner så mye. Kvinner har for eksempel som nummer en fremtidig inntjeningsevne. Så det vil si at du er... Ja, litt på lengre sikt, eller? Nei, ja, for du er dame som er 27, og så møter en mann som er 27 da. Klassisk. Og så kanskje han er rik, kanskje han er arving eller noe. Han er en slubbert, så tenker han kommer til å sløse bort. Han har 50 millioner, men han kan kanskje sløse bort alt. Mm. Så møter du en mann, han er, går på juss eller går på medisinstudiet eller noe. Han har ikke noen penger, han bor på studenthybel. Men han sier at han skal bli kirurg. Han har veldig høy, han har ikke penger nå, men han har veldig høy fremtidig inntjeningsevne. Det er det kvinner ser etter da. Og ja, så han kommer til å gi gode ressurser, prestige, være sammen med en mann som er lege, eller, og, dette er en bedre fyr å være sammen. Så det går kvinner etter da. Men altså, det, det kan jo forandre seg ganske mye der fra altså, 60, 70, 80, 90, kanskje altså 2000-tallet, til 20 år siden til nå, da, at kvinner har jo mye mer ressurser selv nå, har jo vel så høye lønninger som det jo så mange menn, og høyere status, og høyere opp i hierarkiene, høyere opp i liksom, yrkesmessig utdanning hele pakka. Ja, ja, ja. At det er jo andre ting som også kanskje da annullerer ressurs, altså, aspektet seg bittelitt ut, at det handler mer om andre ting plutselig, litt sånn jeg skal gjøre connection, eller jeg vet ikke, maskulinitet. Men vi har samme nervesystem som vi hadde for 100 000 år siden, vet du? Det er ikke noe update på det. Nei. Så et studie var jo man, eller det var 12 menn som noen høye, lave, noen med hår, noen skal alle mulige hverandre menn. Og så skulle kvinner aksjere hvem synes er mest attraktive. Og så var det særlig en som var veldig kjekk da, som dressmann, eller han var nummer en. Og så var det litt mindre fyr, rund, han ble nummer 12. Ok, så var det rangert da. Og så hang de skilt på brystet til de mennene, hva de jobbet med. Og han som var så veldig kjekk, han da stod og jobbet på Burger King. Mm. Burger King study, heter det litt. Jeg vil anbefale den boka til han Kenner, om evolusjonspsykologi. Den er veldig, veldig morsomt, spennende studier. Mm. Og så han litt mindre fyren stod det skipsreder. Da snur hele rangeringen seg. Skal vi rangere på nytt? Ah, han Burger King, han var der sist. Han var kjekk også. Nei, jeg vet ikke hva han som jobber på Burger King. Mm. Så, men til en viss grad så er det mye sånn evolusjonsmessig programmering, selv om vi i et samfunn lever der det egentlig ikke er så store kjønnsforskjeller i ressurser. Mm. For eksempel ser du veldig på høyde. Det er jo 80% leste jeg studiet nå på menn av kvinner på sånn dating-app sånn, vil ha mann som er over 1,80. Ja. Det gir jo ikke noe mening. Mm. I forgangene tider så var det lurt å ha en stor mann. Han beskytter meg. Han kan beskytte mot farer. Mm. Hvis han er høy, så får jeg en sønn som også er høy. Det ga jo veldig mye mening før. Mm. Nå gir jo ikke det noe mening i det hele tatt. Så det er den programmeringen som ligger der da. Ja, det er det. Det er veldig sjeldent du ser en kvinne som er høyere enn en mann. Ja, da må man være president i... Da må man ha status, da. Sånn president i Frankrike, da. Mm. For de er jo alle 1,67. Hollande, Macron og Sarkozy, de har samme høyden alle sammen. Og lave mannlige skuespillere, jeg blir jo sjokkert over hvor mange av disse Hollywood-stjerne som er ganske lave. Sånn 1,70 og et eller annet. Hvor høy tror du det er noen svarsninger her? Oi, godt spørsmål. Akepeiling. Hva tror du? Siden du spør, kanskje 1,80? 1,78? Ja, ja. Faktisk. Han virker veldig stor, for han har jo klausul i kontrakten sin at han ikke skal spille mot noen som er høyere enn seg selv. Mm. Han tar jo ikke selfie med folk som er høyere enn seg selv. Nei. Jeg tror ikke du finner noen selfie av Schwarzenegger med høyere folk. Ja, kanskje med Kobe Bryant eller noe sånt, ikke sant? Ja. Men hvor høy er du? 1,86. 1,86? Ja. Og så er du 41, det er den optimale alderen. Ja, det er for mye bra. Ja. Jeg er en vandrende sandwich, er det du sier? I følge forskningen, så. Ja. Ja. Jeg må si til kone. Ja, det må du gjøre. Ja. Nå må du passe på her.
Så nej, hvor ville jeg med det? Har vi egentlig snakket om det? Nej, det var noe før det kjønnsforskjellige. Men det, det men, ja, menn ja. Har jo, hvis vi tar menn da, så det jo... har vel har menn noe særlig preferanse på høyde har vi foretrekker menn at det litt sånn høye kvinner med lange bein ikke, eller ikke høyde men lange bein ja det også en studie på det det også fra den boken han Kinnear eller det kanskje fra en David Buss bok faktisk anyways menn har preferanse for lange bein Men et studie var jo at du får se fem typer kroppsformer for kvinner. Fem typer. En ganske så overvektig. En litt rund. En skal vi si, normal. En normal kvinnekropp. Og så det litt tynn. Og så det veldig tynn. Fem typer. Ja. Og så, så får man masse menn til å velge. Hvilke av de her foretrekker du å ha sex med? Hva tror du ikke velger? Jeg tror de kanskje velger på sex. Nå avslører du litt kanskje. Deg selv. Ja, ja, jeg tror, når det kom til sex, var det Seltzer sa at alle vil ha en sånn normal halvlubben damen i senga, men vil ha en åletynn dame å holde i hånda på gata. Så jeg vil kanskje type normal da. Eller kanskje... Vent da, hvem var det som sa det? Seltzer? Ja, jeg tror Seltzer sa det en gang. Er ikke det han har gjort da? Hva mener du? Blir sammen med en veldig flott, høy, blond psykologedame. Ja, hun kjempeflott. Ja. Live and preach. Men nei, menn velger den nummer tre. Den vanlige? Den vanlige. Ja, som med sex-biten. Ja, og som du vil være sammen med. Ok. Så liksom overvektig, litt rund, normal størrelse, normal kropp. Tynn, ja. Veldig tynn. Men, så det spennende twisten med studiet, så blir kvinner spurt hvilke av disse kroppstypene tror du menn foretrekker? Ja, de bare tynn. Ja. Ja, så kvinner tar feil. De tror menn... Å, heisann. Ja. Så, det, så kropps... Er det dette her faktisk nøkkelen på dette kroppspresskjøret vi ser snakk om overalt? Ja. Man skylder på reklamebransjen, klesbransjen, motebransjen, altså, ja, altså sosiale medier, alt mulig. Ja. Men er det rett og slett at... Kan det være at kvinner programmert å tro at vi vil ha damer som veldig tynne, veldig sminka, ja. Har tatt, fylt opp leppene og dandert med det ene og det andre? Ja, ja, ja. Fylt opp puppene og... Så er det feil. Det er feil preferanse. Det er feil. Det er feil. Så det litt sånn glitch in the matrix der også. Ja, men det veldig interessant. Det ikke litt sant å tenke på kompis? Nå, dette ikke så faglig da, men... Det ikke mange damer som sier sånn, eller det en myte, eller som sier sånn, ja, det hvis jeg misforstår med noe med kroppen sin, så alt sånn, jeg for stor rumpe, ikke det ganske vanlig? Eller det misforstår med et eller annet, men jeg hører aldri noen menn som sier sånn, ja, hvordan gikk det min dame sånn? Nei, jeg hadde for stor rumpe, så jeg ble ikke sammen med det. Det skjer jo ikke. Nei. Så det noen, ja, inkongruens da, mellom hva menn vil ha, og hva kvinner tror at menn vil ha. Mhm. Så da kunne du nok spart mange kvinner for mye bekymringer og spiseforstyrrelser og masse opplys om det da. Ja, men altså, det er jo veldig smakbehag på menn også da. Du ser jo, det er jo akkurat som det er visse typer menn, så er det som den veldig godt trente dørvakt-typen. Drar nesten veldig mye samme typer damer, synes jeg, som er litt sånn gjerne puppeopererte eller har mye greie på gang, sånn type fillers i leppen, eller er veldig sånn ekstremt sånn glamour babe-aktig, hvis du husker glamour baben fra 2000-tallet, det føler jeg sånn der, mens andre typer igjen, liksom ser på andre ting, noen er helt gjerne til puppe, noen er helt gjerne til rumpe, noen skal ha lange, tynne ben, noen skal ha typ, ja, det er veldig sånn smak og behag, føler jeg, men det er kanskje noen ting som er universelt. Nei, men folk matcher hverandre, vet du. Ja. Akkurat som folk matcher hverandre på et attraktivitetsnivå, så matcher de på personlighet. De finner noen som er litt like seg selv, og i utseende, så menn som er sånn dørevakt og bolet og opptatt av ytre ting, da, finner seg damer som har samme verdier. Ja. De med fillers og er litt sånn babe-aktig og sånn. Mens menn som kanskje er litt nerdet og rolig og stille og sånn, finner seg en dame som er ganske lik da. Litt nerdet og... Så ser jeg på
jeg synes det morsomt å gå rundt og se på par når vi er ute og reise akkurat nå, på flyplass og sånn. Par ofte veldig like. Ja. De like hverandre, så der ser jeg dem. Du finner det som helt like deg, og så drar dere rundt i verden, og så akkurat som folk kjøper seg hunder som like seg selv. Selv om det studier på det da, du tar masse bilder av hunder, og så masse bilder av eiere, og så skal folk som ikke kjenner dem matche dem, og så gjør folk det ganske bra da. Og så det jo litt spennende når du spør folk hva slags hund eller hva var kriteriene for at du kjøpte den hunden, så oppgir folk ganske mye årsaker, ja, hvor aktiv den var, trenger den å gå mye tur, går den bra sammen med barn, mange kriterier, men aldri sier folk, jeg bare kjøpte meg en hund som var lik meg, som lignet på meg. Det sier ikke folk, men det gjør de. Så det ubevisst da. Jeg fikk jo studenten min nå, 200 stykker på evolusjonspsykologi, til å gjette hva slags hund ville jeg kjøpt hvis jeg skulle kjøpe meg en hund. Og så skriver jeg det ned stort da. Jeg så det for meg selv. Sånn her. Ja. Du ser ikke hva jeg skriver nå? Jeg er for dårlig på sånn hundenavn, men jeg kan se det for meg. Hva... Jeg har to som jeg ville stått mellom da. Ja. Men jeg googler for å se hvordan den ser ut først. Ja. Ja, en labrador. Det var deilig, det der granatepple-grønne. Har du sponset Ramløsa, eller? Hæ? Nei, det her er det. Ramløsa, hvis dere hører på, så gjerne spons. Altså. Dette var fra 10-kroners markedet på meny, så jeg bare... Ja, den var veldig god. Tok, ja, fin den der. Jon Hustad synes den var helt jævlig. Labrador, det en fin hund. Det var ikke den jeg tenkte på, faktisk. Hustad, han for konservativ. Hæ? Han for konservativ. Ja, han synes... Det ble for spicy med granatepple. Det var helt jævlig. Han synes han skal ha... Skal ha vanlige greier. Kaffe, pulverkaffe? Det smaker jo litt kunstig, men det jo litt frisk og digg da. Men, nei, altså, ingen av de to du har skrevet på arket der, det var ikke det jeg så for meg faktisk. Men du så hva jeg skrev? Jeg gjorde det. Ja. Ja, men du må, de studentene gjetter riktig da. Ja. 80% sa labrador eller golden retriever. Ikke meg. Skummelt. Så drøyt. Ja. Jeg så for meg en annen type hund, men jeg, som sagt, jeg er for dårlig på navn, så jeg vet ikke, da vi sitter og googler. Det blir ikke bare chihuahua eller noe sånt, men... Nei, det er noe sånt. Ja, hvem er det man... Nei, det chihuahua forbinder man kanskje bare med sånne shoppingdamer. Ja, for eksempel. Chanel-damer. Positive konnotasjoner til det. Luksusdamer. Luksusdamer. High-maintenance-damer. Men i hvert fall, folk finner seg hunder som ligner hverandre, og par. Så det er noe som heter... Biler også, tror du? Prototype matching. Biler... Med personer jeg tenker på. Han mannen, du vet jo hvordan han mannen er som har Lamborghini. Det er ikke en rolig, chill kommuneansatt. Du vet jo hvordan han er. Både sånn Jaguar og Lamborghini sier jo veldig mye om ja. Mannen, sannsynligvis. Ja. Porsche er kanskje litt mer sånn, typ, bare en med penger, og ikke kanskje litt sånn, så mye smak. Men det er sånn, vi alle Porsche-eier jævlig super her ute, men... Du har jo det Porsche-miljø som nesten er litt sånn Hells Angels som er sånn der brotherhood med å kjøre rundt sammen med Porschene sine. Ja, kanskje, altså, jeg tenker på Porsche tenker jeg jo enten da tenker jeg jeg tenker 911 og Carrera, jeg tenker ikke Porsche Cayenne og sånn da. Åja, ja, jeg må kanskje skille litt der da. De nye Porschene er jo litt mer sånn. Ja, jeg tenker vintage Porsche. Ja, ja, ja det er litt mer Californication ja. Type ish, men nei, jeg tenker alltid på sånn der på stasjonsvogner så er det sånn, det er nesten sånn det er liksom den satte småbarnsfar med 2 og 3 med barn under 12 år. Nei, det er meg, jeg har Toyota Auris. Ja. Nei, Avensis, nå har jeg. Jeg kan ikke bil engang. Ja, Avensis er en stasjonsvogn der. Ja, ja. Ja, det er stasjonsvogn. Ja. Har du bil også? Ja, jeg ordnet meg en mini-SUV. Mini-elektrisk? Nei, ikke gått på elektrisk enda. Okay. Så, men jeg er ikke opptatt av bil, så jeg er opptatt av bare kilometerstand og... Jeg er helt penger, jeg bare googlet beste familiebil eller noe, tror jeg skrev, og så dukket det på sånn VG-test, best mileage. Kjøpte du ny, eller? Hæ? Kjøpte du ny? Ja, nei. Kjøper alltid litt brukt. Ja, det er ikke der jeg legger pengene mine. Jeg vet ikke hvor jeg legger pengene mine, egentlig. Jeg har liksom ingen sånn luksusvaner. Men nå skjer vi ut her. Jeg kjøpte meg en bil, jeg hadde jo 40-årskrise, faktisk. Du holder det, ja? Har du kommet til det enda, eller? Ja, jeg vil si at det har vært tjukket inn i 40-årskrise, ja. Er det det, ja? Jeg er over det, så det er veldig digg, da. Ja. Jeg er ferdig med det. Så, men da kjøpte jeg meg en sånn gammel old-school Jeep Cherokee. Faren min hadde en sånn, en. Det var jævlig fin, jævlig kjekk bil, da. Jeg elsker det. Ja, det kjøpte jeg meg når jeg var 42 eller noe. Ja.
jeg hadde en patient som hadde det. Mm. En snekker som hadde panikkangst, og så var jeg ute og kjørte tunnelmann. Han kom med den bilen, og jeg bare, fy faen for en fett bil. Ja, ja, så jeg kjøpte meg en sånn. Men, altså, men det, det der 40-årskrisa, det sånn der, utløses det at liksom, det skjer noe rundt eksternt? Eller sånn, jeg husker sånn, det overgangen til 30-årene gjorde seg et litt nummer ut av, men jeg, jeg kom inn i 30-årene sent i 20-årene og skjønte at nå jeg annerledes, nå, nå skjer det noe her. Men, ja. Og 40-årene kom også litt til meg før 40-årene på en måte, ikke ja. Sånn krisemessig, ja. Men også så skjer det jo så ting i 40-årene som bare sånn, ah, fy i helvete, og så... Jeg vet ikke om det for det jeg tenkte liksom 40-årskrisen var at det skjer et eller annet internt sånn typ ja, ja, ja. At du er det, hvor er det jeg står i livet, hvor faen ja, ja, er det livet mitt går hen, hva er det jeg har fått til ja. Tror jeg veldig mange mennesker kjenner lenge, på det, ja. Hvor lenge er det som er igjen? Så 40-årskrisen har jeg ikke hatt sånn der jo, men det fikk jeg 30-årene jeg satt i NRK og stura i alt for lenge og gjorde det samme om igjen, om igjen, så fikk jeg en litt sånn 40-års, tidlig 40-årskrise. Ja, sånn, tenkte, altså, hva er det egentlig jeg har gjort de siste årene? Tenkte jeg, altså, faen om jeg gjør noe med... Og så begynner du å skjønne at tiden renner ut, for det virket så stort tidligere. At sånn, jeg studerte i USA, for eksempel, så jeg alltid tenkt, jeg skal dra tilbake til USA og bo der. Så, altså, en gang skal jeg gjøre det, ja. I fremtiden. Og så begynner jeg å skjønne, oi, det blir kanskje... Når jeg skal gjøre det, ja. Så man begynner å skjønne... Ja. Nå er jeg mellom 40 og døden, liksom. Mm. En trygghetssøkende menn der ute i 30-årene her, som bare anbefaler på det varmeste, ikke luldere inn i den sikre, deilige... Det er kjempebehagelig når du har små barn og småbarnsliv, og skjønner det kjempegodt, og den lønnen kommer inn, men ikke dull deg inn i den sikkerheten for lenge, for du kommer til bare å matte ut, og 40-årene kommer, så kommer du til bare sånn... Kom til å bli sånn der, kom på et sted i livet, bare sånn, faen, hva skal jeg gjøre? Altså, hvor skal jeg komme til neste nivå? Skal jeg bare klatre videre i den der... bedriften og organisasjonen her, bli mellomledere, leder og bare følge, liksom, få mer og mer arbeidsoppgaver, eller skal jeg gå ut og gjøre noe helt annet, tenke noe nytt? Altså, er det, liksom, det er jo en grunn til at de fleste vellykkede gründere der ute er 40-åringer, er i 40-årene. Det er da de fleste ja. Starter opp sjapper som faktisk overlever også. Ja, ja, ja. Ja. Det er i 40-årene de fleste ja. Får til. Ja. Helt interessant. Elon Musk måtte gjennom et par blemmer han med PayPal og ting og ting, før han fikk til Tesla og SpaceX og sånn. Altså, hva faen er det man får til i livet uten å gå på de blemmene? Uten å feile, så er det jo umulig å lykkes med noe som helst. Ja. Ok, hvordan ligger man på tid da? Fordi... Jeg er nesten på 1,5 timer nå, så kan ikke du... 1,5? Ja. Så du nei, er det sant? Ja, så vi må begynne... Skal vi ikke holde det på 1 da? Jo, vi skal holde på 1 time, men det var så hyggelig. Men hvis ikke du... Kan ikke du wrap opp? Du har jo notatene for deg. Kan ikke du wrap opp sånn at vi kan... Jeg kan jo snakke i mange, mange timer om alle disse temaene, så må ha noen rammer. Det blir så lenge det trenger å bli. Vi gidder ikke å forholde oss til et linært begrensning på en time her. Vi kjører på. Nei, vi snakket om sjalusi også. Det vi kanskje ikke var helt innom er, hva er sjalusi? Hva er poenget med det? Mm. Det er jo litt lurt, evolusjonært. Man skal jo ikke være dum. Hvis du ser at damene eller mannen liksom blir forført av en annen, og så står det bare der og ikke gjør noe med det, det er jo ikke bra å være for, akkurat som, det er ikke bra å være for lite redd, for eksempel. Det man kaller hypofobisk. Du er for lite fobisk. Ja. Du går frem til en høyde, og så ser du, oi, how are you? Det så falt du deg, og så der var du. Ja. Oi, det er bare, der er det en løve, jeg går bort til den og klapper den. Oi, ble spist opp. Vi er jo ikke etterkommere av de folkene som var hypofobiske. For de overlever ikke. Mm. Så det er litt adaptivt å være sjalu. Problemet blir når folk er alt for sjalu. Ja. Og det blir et klinisk problem om å gå i behandling. Da kommer det å få kognitiv terapi, litt som vi snakket om forrige gang, metakognitiv terapi. Man kan gjøre grep for det. Mm. Men det er et litt fascinerende tema, for det er jo så enorme kjønnsforskjeller som vi har vært igjennom. Blir stoppet på campus. 80-90% av menn sier... Ja, tilfeldig sex. 0% av kvinner, det er et av de feltene i psykologi vi har størst kjønnsforskjeller. Mm. Så derfor er det veldig fascinerende. Men sjalusi, altså, hva mening gir du ut av det her? For det er noe som, dette blir anekdotisk følgeri fra min side, hvordan jeg opplever, og hva jeg hører, og hva som skjer her til lands, i Europa, med forhold som typ kanskje kommer slutten av 30-årene opp i 40-årene. Ja. For meg virker det som at den sjalusibiten i visse par og miljøer bare forsvinner og går over i åpne forhold, ja. Over i ikke-monogame forhold, at partneren kan gjøre som de vil, at de setter opp visse regler, det er swingers, og det er
väldigt fast alltså jag är väldigt sån personlig intim type I alla fall har varit det I livet till nu ja. Och är inte intresserad att blanda in några andra eller liksom, för mig är det en ja, jag och en annan och det är det jag är komfortabel med och det är det jag liker den intimiteten det privata men det är så många som delar på partnern sin som har öppna förhåll det är swingers och där följer det bara mer och mer och mer hörer mer och mer om detta här hela tiden. Jag ska också faktiskt också gå och laga en dokumentär. Jag ska faktiskt laga en dokumentär om det ett par veckor. Så sånn, detta här blir väldigt spännande. Men vad tänker du runt det? Tänker på det vi snakkar om jalousi programmering att det har en evolutionär effekt. Men så kommer vi till ett stadigt förhåll, där du kanske har varit I jalousi och har varit samma länge och så plötsligt bara sånt. Vet du vad? Bara gå och ligg med en person där och så går jag och ligger med en person där och så bor vi samman så får vi det att funka eller så. Går vi på swingers party och så byter vi bara sån helt effortless. Ja. Alltså det för mig är helt sprött. för mig ja, men jag syns också att det har varit sån utveckling sista åren med folk jag känner som säger det. När vi det uttryck hade jag liksom helt känt till för då folk säger sån ja, hur går ja, vi har öppnat upp förhåll vi nu. Mm. Jag bara, what? Första gången jag hörde det, jag bara, vad menar du? Ja. Åpna upp förhållet? Nej, vi har begynt att ha sex med olika... Wow! Det har blivit mer och mer vanligt också. Ja, jag har också på følelsen av det så. Men följde forskningen så ville det slå väldigt ulikt ut då. Ville det vara en pine för män liksom? Ja, det är intressant. Jag har en sån misstanke om att män också är väldigt pådrivare för... Dette her I parrelasjoner. Jeg har en følelse av det, men det jo bare en hønsj. Mens for kvinner, da vil jo de jo være veldig obs på, han blitt mer glad enn han dame? Om han har sex med en annen dame? Ok, det ikke bra, men vil jo gå og være mye mer obs på det da? Ja. Hæ, det hadde jo hadde sex med, men nå skal du ut og spise middag? Vi skulle ikke ha et seksuelt forhold, hva skjer med det? Mm-hmm. Så swingers, menn og kvinner nok programmert til å reagere litt, ha ulike problemer med det. Jeg lurer på holdbarheten I det, også sånn at jeg kan se for meg at det kan være med å redde et ekteskap eller blåse livet I det, og at det blir en ordning, og at det der kanskje et løsning på et problem, men jeg lurer på, det veldig holdbart I lengden å holde på sånn? Eller vil det smuldre opp at man blir da sånn to mennesker som bare deler på utgifter, vasker klær og kjører unger rundt, og så det bare sånn, du egentlig... Du ikke seksuelt interessert I partneren din I gang? Nei, for jeg vet jo om noen som egentlig kanskje ved naturens gang ville gått fra hverandre. Mm. Og så bor de der jeg bor på Sankthanshaugen I Oslo. Det ganske dyrt da, å bo der. Mm. Ok, hva alternativet? Vi kan skille oss, selge leiligheten, men vi har ikke råd til to leiligheter her, og barna går på skole her. Da må vi flytte, hvis vi skal ha råd til liksom, ha tre soverom hver og sånn, så må vi flytte Lørenskog. Eller, jeg vet ikke, det alternativet. Ja, ja, ja. Nei, da må vi fortsette å være bo sammen og gift, men det her går jo ikke. Da, det åpner opp, det ville egentlig, hvis vi hadde økonomi til det, så ville det kanskje skilt seg. Mm. Det litt trist da. Ja, for da, hvis det en sånn bakomforliggende grej så tror jeg ikke det veldig holdbart. Jeg tror det ikke, altså. Folk, jeg mener, jeg skal ikke dømme folk for å gjøre akkurat som de vil, men jeg vil ikke gjort det. Men, jeg tror altså, på at det må være sunnere eller riktig å gjøre det en sånn, hvis det økonomi eller et eller annet sånn strukturelt eller praktisk som ligger bak, så det sånn, det tror jeg ikke, jeg tipper ikke å holde veldig lenge, men hvis det noe sånn, hvis det at seksuelle interesser, eller at man er ikke en monogam person, eller at man bare veldig nysgjerrig, at man har lyst til å være med flere, ja. Og at det en sånn naturlig nysgjerrighet der, og at man greier, har ikke lyst til å holde seg til en, men har lyst til å være med en som som basen og tryggheten, men har lyst til å utforske, så jeg på en måte kanskje, ja, jeg vet ikke om det kanskje mer holdbart en lengre periode, jeg vet ikke, det finnes liksom ingen sånne åpne forhold, eller far som sånn, vi har et åpent forhold I 60 år, lykkelig gift, det så noen, mange av de... Han teatersjefen på Nasjonalteatret, han kan det, han... Ja vel? Åpent forhold? Ja. Offisielt åpent forhold? Ja. Ja, du den. Jeg vet flere kjendiser som har det som får det til å funke om, det så fjernt fra... mitt eget liv, at jeg lurer på hvordan det funker. Det litt spennende. Jeg vet ikke om noen forskning på det, men jeg forsker på alt mulig en psykolog. Jeg skal sjekke ut det. Hvordan livskvaliteten til de som... hvordan går det med de forholdene som åpne? Mm. Sikkert noen data på det, altså.
Men det, jeg har jo, jeg skal jo visst den her innspillingen her, og jeg skal faktisk være med på en, en sexfest med swingers. Du skal det? Med kamera som dokumentarist da. Så jeg aner ikke på en måte, får jeg snakke med noen, kommer jeg liksom inn på miljø, jeg vet ikke, men jeg har hatt mye som prater og møter med de som arrangerer og representerer dette her da. Og, og det liksom litt av motivasjonen deres for at jeg får lov til å komme inn, er jo også den at det er jo et stigma. Alt liksom må sensureres, det er ingen som vil vite, ingen som vil ha ut i samfunnet at vi driver med swingersaktivitet, eller at vi lever et åpent forhold. Det, og det er selvfølgelig privat, ikke sant? Men det er først og fremst at de er redde for at arbeidsgivere, familie, venner skal se at de er sånne typer, for det er veldig mye fordommer rundt det her med swingers. Ja. Jeg ble forklart det på en veldig fin måte også, sånn der, min fordom er sånn, det er overkåte mennesker, nesten som homofile, som bare knuller hele tiden, bare finner liksom, ja. Ut på nettet, bare sånn, faen, og går vi bare knuller i naboen, liksom bare, ja. Får sånne inn. Men det er sånn, det er sånn som de kort fortalte meg, da, kort forklart, det, er 95, det handler 95% om det sosiale, altså finne par som du funker med, du kan prate med, spise middag med, dra ut med på teater, ha det gøy med, og så er det 5% sex. Altså, det er egentlig bare å finne, altså, veldig sånn, finne andre vennepar og mennesker du liker, stole på og får en connection med. Og så er den sexbiten ganske mye mindre enn det kanskje man på utsiden tenker. Da. Det synes jeg var litt interessant å høre. Okay. Det ville ikke jeg trodde, jeg ville trodde vært 95% sex. Ja. Det var det. Ja, det er jo det jeg tenkte. Men sånn, når du kommer på en sexfest, så tror jeg sånn, eller sånn, en sånn helgegreie, så tror jeg det handler jo mye om sex. Men jeg tror, altså, jeg kjøpte liksom det jeg ble fortalt, at det handler veldig mye om det sosiale. Veldig, veldig mye om sosiale og connections. Og, ja, det er litt overraskende. Det blir spennende dokumentar da. Ja, hvis jeg får noe ut av det. Jeg aner ikke. Minner meg litt om, kjente bandet Misfits. Jeg hørte. Med Glenn Danzig og sånn. Mm. Fantastisk band. De hadde på rideren sin. De skulle ha 20 damer backstage. Ti av de måtte ha PhD innen filosofi, doktorgrad innen ulike felt. Jesus Christ. Ti av de måtte være superpene. Utdanning var ikke så viktig. Og de måtte bo mindre enn $10 unna spillestedet. $10? $10 taxistur. Det var på rundt 1980. Okay. De damene med PhD, hvor langt unna de bodde, det brydde seg ikke om. For det hadde de på rideren sin, når de spilte konserter. Hvordan faen, den ansvarlige for den rideren der, hvordan helst ikke skulle finne 20 damer som er villige til å stå der, som det er, som på en måte er sexvilje med, det er snakk om, det er sex-transaksjonelt. Du må oppfylle rideren for at folk skal spille, hvis de skal ha Skivas Regal fra 1973, så det bandet, så må du finne det. Hei du, Anita, har du lyst til å være backstage med dette bandet her, for jeg ser du har PhD, og du har kanskje lyst til å bli kjent med gutta i bandet etter konserten? Ja, og du skal sitte og snakke med dem, men det kommer ikke til å bli noe på deg. Nei. Det er jo det sykeste jeg har hørt. Ja, min morsomme rider-historie, altså. Men jeg tror jeg på. Rider-spesial. Ok, men nå er vi på 1,5 time. Kan ikke du rappe opp dette her på en elegant måte? Vi finner i... vi begynte med kegeløvelsen, gjorde vi ikke det? Men vi var veldig tidlig på det i hvert fall. Ja. Nå er gutta tilbake igjen fra YouTube også, så nå har de sjekket det ut, så nå har de øvd seg, nå er de tilbake i podden her. 5 minutter om dagen, kjempeutslag. 5 minutter om dagen? Ja. Ok. Kanskje ikke trenger 5 minutter? Jeg skal prøve det selv, jeg. Ikke at jeg sliter voldsomt med det, men det har jo vært gøy å liksom ha fullt 100% kontroll på det. Det er gøy å ha svart belte i nå. Ja. Ja, da må jeg tenke på det hele tatt. Ja. Men, ja, du skulle wrap up. Jeg har forbrynt belten også, eller? Og ja, da er vi på kampsport nå, eller? Ja. Ok. Hvis alt går bra. Du blir helt... Til sommeren. Hvilken øvelse? Og da er jeg on track til å få svart belte. I jutsu? I Krav Maga. Ah, ja. Fett. Kult. Jeg bare tenkte i løpet av livet, kult å ha svart belte nå. Tenkte når du var liten, svart belte i karate. Det var liksom... Jeg er på prøve, men jeg tror kroppen er forkjørt, altså. Forkjørt? Jeg vet ikke. En dårlig unnskyldning. Kanskje bare redd for å få juling. Ja, wrap up, ja. Jalousi, sex, men should mate widely, women should mate wisely, er grunntesen i evolusjonspsykologi. Ja.
Og hvordan gir det oss utslag? Jo, da gjør vi masse studier, så tester vi ut om det stemmer I praksis. Og så finner man ut, gjennom å sjekke på dating apps, hvilke profiler man interessert I, stopper folk på campus, vil du ha tilfellig sex, så finner vi, jo, det underbygges veldig av studier. Da. Mm. Så noen av de største kjønnsforskjellene vi har innen psykologi, ellers jo mellom kvinner mer like enn ulike, på personlighetstrekk, på psykiske lidelser. Men menn og kvinner tenker jeg, mer like enn ulike. Mm. Men ikke på det feltet her. Nei. Her ser vi kjempeforskjeller. Mm. Så det litt, gjør det temaet veldig fascinerende. Da. Jeg husker Espen Ekbo, jeg tror det var det der talkshowet til Thomas Gjertsen, så gikk han ut og spurte damer på universitetet, altså ute I Oslo gata eller på, jeg skal bruke kjendisstatusen din for å se om var det... Var det Harald Eie? Gjorde Espen Ekbo det også? Var det Harald Eie som gjorde det? Ja, på SV-fakultetet. Det var Harald som gjorde det. Ja, ja jeg tror Espen, ja, det var Harald Eie som gjorde det. Og det funket jo. Men var det en som sa ja til slutt? Jeg tror det var flere, men de sensurerte jo... Jeg tror de jo redigerte og sånn, ikke skulle kjenne det sånn. Blant annet en dame som sa at han hadde kjæreste. Nei! Det var på SV-fakultetet, I kantina, og så går hun. Litt som de menn I studieflotte, så går hun, og så kommer hun tilbake. Jeg tror forresten jeg skiftet mening. Kan jeg bli med deg hele kveld? Tenk deg når han sier at dette her var bare på kødd. Da føler hun seg som et helvete svore. Ja, ok. Ja, men du har alleie. Jeg får tenkt deg at det var Espen Ekbo, da. Merkelig. Liten slipp der. Mm. Ja. Alright. Men vi har fått gapet over mye her, synes jeg. Det var en forrykende start på denne serien som da skal snart også få et navn. Vi må bare la inkubasjonseffekten. Du kommer på det kvelden når du skal legge deg til å sove. Yes. Åja, det skal hete på krysstasj I psykologien. Det skal hete på sjelens irrganger. Jeg vet ikke. Det som morsomt de som hører på og ser på nå, de vet jo allerede hva serien heter, for da har vi jo kommet på det. Så de får jo litt sånn cliffhanger på når I serien det vi kommer opp med navnet. Hva det serien din heter da? Norge I rødt, hvitt, blått? Nei, det var ofte boktitler. Så har jeg en som heter Mat og ernæring med Birgit Svihus som kommer snart. Okay. Norsk vikinghistorie. Ja, nei, det må det være. Vi må se for oss det bokomslaget, tror jeg. Ok. Vi må tenke litt på det. Ok. Ok. Men da hopper vi videre til neste tema har vært øyeblikket da. Ok, fint.